Ja, hva med? Ja. Har du sett? Lyd òg? Ja. Ja, og noe lys i hvert fall. Litt mørkt. Vil du ha mer lys? Det går så fint. Tenk å se oss. Skål. Godt nyttår. Vanlig ut i siste liten med å ja. Med å få fiksa ting. Jeg har lyst til å høye opp litt. Hæ? Det er bare fordi du sitter og lar bakover. Ja, men jeg vil det. Det henger og slenger litt. Okay. Er det noen som ser på, eller? Jeg ser ikke noe, jeg er ikke noe kjent med oppsettet ditt. Ja, det er ni som har vært anstendig nok, de gjør ikke en tommel opp, alle andre som er her. Ja. Kommer til å bli varmt her inne. Ja, det kommer det nok til å bli. God kveld fra Kinky Koala, det er koselig. Kristian André Nystrøm er med, god kveld. Og Maria Maria, si mjau mjau. Ikke verst. Så vet jeg at det er noen flere, jeg ser jo at det er flere som ser på, men som ikke har i hvert fall skrevet noe til oss enda. Gjerne skriv en liten kommentar eller hallo eller et eller annet i chatten her etter hvert, hvis du føler for det. Så lurer vi veldig på hva dere gjør der ute på en kveld som denne. Line er her. Line. Inki spør hvordan været er i Vennesla. Flekkerøy blåser og pøsregner det. Ja, det er vel omtrent sånn der her, er det ikke det? Nå har ikke jeg vært ute akkurat nå siste timen, har jeg vel ikke vært sjekket, men... Jeg tipper det snø, for det er tidligere i dag så snødde det som vilt her, og så kjørte jeg ned til Kristiansand, og det regnet det. Ja. Men jeg kjørte tilbake igjen her, så er det et par grader kaldere enn Kristiansand her, og så skulle det jo bli kaldere utover kvelden nå, så jeg tipper det snø. Men det er jo kommet, hvertfall, er det ikke kommet en 20 centimeter med snø? Sikkert, shitload. Det har kommet helt sinnssykt mye snø her i dag. Så det var mye snø fra før. Ja. Så nå er vi nesten snødd inne. Men det, jeg hadde ikke tenkt meg ut i dag uansett. For meg er det ikke så greit. Men nei, folkens, hva gjør dere? Hvor er dere i kveld? Vi sitter her og gjør ingenting. Det vil si vi sitter her og streamer. Vi er ferdig da. Hæ? Skal vi avslutte? Ja, er ikke det litt tidlig å avslutte nå? Vi har holdt på bare noen få minutter og sitter litt til. Det blir varmt der inne. Ja, det blir det. Men jeg lurer jo veldig på om folk er på fest, om folk er hjemme, eller om de er på besøk hos noen, om folk skal ut, eller om de er sammen med noen, eller alene, eller hva folk gjør i dag. Skriv gjerne i chatten, jeg er veldig nysgjerrig på. For siden, hvis folk hører det jeg sier nå, så vil de jo si at de på et eller annet vis følger med på denne streamen. Og da lurer jeg på, hvilken setting er det folk sitter og ser slash hører på oss nå? Kudos til dere som er på fest, men sitter og smugkikker på mobilen. Jeg tror ikke det er så mange. Eller gjemt dere inn på et tomt soverom eller toalett, bare for å følge med. Ja, kanskje det er noen det som er på en så utrolig kjip eller slitsom fest, at det liksom bare, nå går jeg ut og så... følger jeg med på en stream i stedet. Det er sånn som jeg kunne gjort det. Helt uten tvil, i hvert fall. Fest Erik, og fest. Han blir syk. Nei, jeg blir som vanlig syk i romhjula, så takk for at dere holder meg med selskap. Det er fordi han er sånn sosial fyr, han vet du, som går på julebord og sånn. Ah, da blir du syk. Da blir man syk. Når man er sammen med andre mennesker, så blir man jo syk. Sånn det er veldig, veldig viktig å ikke omgås andre mennesker, med mindre det er strengt helt nødvendig. Ja. Kristian jobbet hele desember, gått med noen fridager. Ta kvelden. God bedring, Erik. Ja, det høres også bra ut. Ikke på fest, har vært på jobb i dag. Jeg så er litt sliten, sier Pierre. Vært på jobb i dag? Ja, er kanskje en del som har vært på jobb i dag? Er det ikke? Nei, det er søndag i dag. Er det ikke det? Jo. Ja. Da er det sikkert ikke så mange som har vært på jobb i dag, vil jeg tro. Nei. Karline passer på en redd katt, og vi har slitt med det samme, bare at det er en hund. Ja, jeg har jo egentlig foreløpig helt til i dag i kveld
sittet og irritert meg over fyrverkeri allerede, og klokken jo ikke mer enn litt over ni, liksom. Men jeg får en sånn flashback hvert år, jeg, og tenker sånn, åja, det var sånn det var, ja, stemmer det? Og hvor mye fyrverkeri nå irriterer meg. Og det litt sånn, jeg egentlig veldig glad i fyrverkeri, altså sånn fra jeg var liten og egentlig lenge så har jeg vært sånn, oh, fyrverkeri, jeg synes det så gøy. Jeg var sånn, da jeg var yngre så ville jeg bli pyrotekniker og sånn, for jeg synes det var så gøy med, jeg hadde lyst til å lære meg å lage fyrverkeri. altså, så jeg synes jo fyrverkeri i seg selv kan være ganske kult, bortsett fra at de vi sender opp her i Norge, sånn, som salgs for Ola Nordmann, jo bare kjempekjedelige og kjipe. Men jeg har jo lært etter hvert, også i voksen alder, hvor utrolig unødvendig det i forhold til hvor mange dyr som både blir skremt og dør av å bli skadet av fyrverkeri. Og det har jeg jo fått liksom kjenne litt på selv nå når vi har fått en hund da. Så de siste årene så har vi liksom virkelig fått se hvordan det påvirker enkelte dyr. Og sånn sett jo ikke, holdt jeg på å si, så synd på dyret vårt i forhold til jeg tenker jo, altså Kyla bor hos oss, hun har det bra, hun blir passet på, og hun får trøst av oss, vi passer på henne på en måte og gjør det så komfortabelt som mulig for henne. Men alle de dyrene som bor ute, eller som ikke har det så godt som vår hund, synes jeg jo enda mer synd på. Og så synes jeg det litt sånn unødvendig, egentlig. Så jeg kjenner jo at jeg bare blir veldig sånn, jeg var jo så imponert i går, for at i går hørte vi vel så vidt en rakett eller noe sånt. Og da snakket vi om at, imponerende, de liksom ikke drevet å kjøre opp i hele romhjulet, sånn som vi forventet. Men i dag så begynte det jo veldig tidlig, og her er det jo smelt nå i flere timer. Ja. Og Kyla bare lei og skjelve, og jeg så vil ikke ha noe, altså helt ut av seg allerede, bare på grunn av de første smellene hun hørte, så var det liksom gjort. Mm. Nå har vi jo lagt henne inn på siderommet her. Et rom hun aldri har vært i før. Nei, altså sånn, men det det mest inn. Stille rommet. Men det rart at hun merket det, for det var så rart for meg at hun ville bare falle til ro der. Men når hun kom inn der, så falt hun til ro. Jeg tror hun bare skjønte det, at her er den stilleste plassen. Ja. For det er liksom innerst med mange vegger rundt, og langt ut i gade og sånn. Men pluss at du har jo lydisolert det rommet her ganske mye. Så jeg vil kanskje tro at det hjelper litt på akustikken, sånn at du på en måte, når du kommer inn her, så høres det stille ut, på en måte. Hun har vært skikkelig redd i dag, og jeg blir veldig påvirket av det. Jeg synes det helt forferdelig å se at hunden min blir så redd, og så ukomfortabel og usikker, og det er ingenting jeg kan gjøre for å hjelpe til, eller gjøre det bedre. Og det sånn som det får meg bare til å føle meg dritt. Så jeg har egentlig bare hatt en kjip kveld, ja, egentlig, hittil, fordi jeg synes bare det utrolig kjipt å se dyr som har det kjipt. Så, nei, jeg synes at man burde slutte med dette fyrverkeri-greiene, i det hele tatt. Det kommer aldri til å skje, men de burde i hvert fall ha redusert det til forby private fyrverkeri. Jeg hoppet litt bare for det var on topic, men Sigrun er ute og går i Bergen med katten i ryggsekk. Oi! Ikke akkurat nå da, men eller kanskje nå. Han bryr seg ikke nærmeverdig om raketter, men så bra. Det jo veldig bra at han ikke blir redd. Det høres jo sprekt ut da, ute og går i Bergen. Ja. Og Kinky Koala er hos foreldrene, er Mac'en i fanget, og han selv er chihuahua på siden av seg. Ja, og stalker. Åh, Kyla også. Hun jo vanligvis ikke noe sånn skjelvende redd type, men bare sitter og skjelver og med liksom vidøpne øynene og med, nei, først er så fælt. Ja. Du merker bare hun er så urolig, for du kan liksom kose meg, men hun slapper ikke av. Og nei, sånn, og hun vil ikke helt anstrengt. Nei, det er Men det er godt med et rom her inne da, som hun slo seg til ro i, for nå er hun bare rolig i stund. Jeg tror faktisk hun har lagt seg ned. Vi ser henne akkurat nå, så da ligger hun kanskje i senga si. Anarkist 11
sitter hjemme med fruen og ser på dere, sånn som de gjør hvert år. Gjort det så mange ganger da. Kanskje de ser på fjorårets, liksom? Mm. Det håper jeg i fjor, når vi ikke hadde livestream, så håper jeg alle så på 2020-livestreamen. Ja, det gjorde nok det da. For å kompensere. Ja. Nei, det ble ikke noe livestream i fjor, men i år så kjører vi på. I forfjor så gjorde vi litt mer ut av det, da hadde jeg studio nede i det store studioet mitt, som jeg håper å få tilbake etter hvert. I løpet av våren, vinteren våren, da hadde vi jo kledd dere opp med partyhatt og slips. Og ja, jeg vet ikke om det var første nyttårsstreamen, men det var i hvert fall den nyttårsstreamen vi hadde på Haugenstua, da hadde jeg på meg skjorte og hadde pyntet meg litt. Ja. Det var litt fancy, vi har ikke pyntet oss veldig mye i dag da. Men, nei, litt mer chill i år. Men det er jo oss likte. Vi er jo ikke så veldig sånn, eller hvertfall ikke du, ikke så veldig fan av å pynte deg. Det er lov det. Jeg tenker at det... Jeg gjorde det for 2 år siden, det får holde for de neste 10 årene. Ja, 5 årene kanskje. Nei, men jeg synes det er fint egentlig å bare kunne ikke ha så veldig høye forventninger til nyttårsaften. Jeg tenker jo at de som har tradisjoner og sine greier som de gjør på nyttårsaften og liker, det er jo helt supert. Men jeg må si at jeg synes det er helt greit å ikke ha noe å gjøre. Altså, vi har jo egentlig ikke hatt noe fast vi pleier å gjøre på nyttårsaften. Vi snakket vel litt så vidt om det i start. Nei, ikke siden jeg var yngre. I yngre dager, da var det jo alltid sånn samlet alle vennene hadde fest. Ja, nå tenkte jeg på liksom oss to da, siden vi på en måte ble sammen og sånn. Vi har jo ikke hatt noe fast. Nei, da gikk det bare ned etter det. Det er ikke morsom. Jeg synes egentlig det er veldig greit da, å ikke egentlig føle at jeg må gjøre noe. Føle at jeg liksom, å nei, jeg har ikke blitt invitert til en eller annen fancy fest, eller å nei, jeg har ikke gjort noen avtale med folk, eller... Jeg synes egentlig det er veldig greit, det er å bare kunne ha nyttårsaften som en... Håper jeg å si vanlig dag, og så bare ta det litt som det kommer, gjør litt som man har lyst, og ikke kjenne på at det er noe sånn press om at man må finne på sin marmé. Det passer jo meg i hvert fall utmerket godt. Men så er jo vi litt introverte raringer da. Men jeg er jo for sosial i dag, da. Jeg har hatt besøk av en venninne i Oslo, som er besøk i sin søster her i Kristiansand, og hun er jo glad i foto. Så vi kjørte ned til Kristiansand tidligere i dag, plukket opp henne, og så har vi hatt en liten fotosafari rundt i Vennesla. Så det er veldig kule bilder. Jeg lagt ut ett bilde foreløpig på min Instagram, bilder av et tre, som jeg synes var ganske sånn minimalistisk. Og... Et tre? Mm. Bare i sort-hvit. Ja, det ble noen kule bilder. Så deler jeg de andre sånn etter hvert. Men det var like gøy. Jeg studer en ny linse. Hva har dere gjort i julen? Har dere sett noe bra? Vi har gjort veldig lite i julen. Ja, julen oppsummerte at vi kjørte til Tonstad på lille julaften. Og så gikk vi ut på en liten gathering med noen venner i for Tonstad. De har egentlig bare satt og pratet. Tone reiste hjem etter en stund. Jeg ble sittende til langt på natt. Som vanlig, og pratet. Ja. I julaften så er det vel... Sannsynligvis Norges mest uhøytidelige julaften. det var en helt vanlig dag. Ja, det var egentlig og, det. Meg og Tone og mine foreldre. Det eneste utradisjonelle som skjedde var at vi hadde en middag. Mamma hadde vel juledug. Så langt strakk hos seg. Ja, det kan hende, ja. Men vi kledde dere ikke opp. Vi gikk jo bare i de samme klene og satt dere ned og spiste. Og ja, det var egentlig den eneste forskjellen var akkurat det at din mor lagde litt mer fancy middag. Enn det hun på en måte hadde laget til vanlige middager. Men vi hadde jo ikke noen gaver eller noen sånne ting i det hele tatt heller gjør. Ingen gaver, ingenting. Det var egentlig superdeilig. Det var som en vanlig chill kveld med familien liksom. Og det var jo bare 4 voksne og 2 hunder da, riktig nok. Men jeg synes egentlig det var helt perfekt det. Det var deilig. Ellers så er det jo egentlig det... Det har vært i jula. Vi har egentlig bare vært... Vi har vært en del på... Vi var jo på Tonstad ganske lenge. Hele romjula så ja, altså, første juledag, da skjedde det heller ingenting. Hadde ingen spesiell mat eller noen ting, men jeg reiste ut og... Eller du var jo med. Reiste ut og besøkte vennene mine igjen. Satt og hang der ute over kvelden. Andre juledag, da kom datteren min, Maja, med toget i for Kristiansand. Så jeg kjørte og hentet henne på stasjonen.
spiste med kalkun sammen med min bror og hans samboer og ungene deres, så det var med litt flere samlet. Også at ingen festklig eller noe sånt, alle bare kom som de er og spiste mad. Og så utviklet vi de eneste gavene, og det var at vi, meg og deg, fikk en gave fra datteren min, og så ga vi gaver til henne. Så det var de eneste gavene som ble gitt. Og så de neste to dagene så bare chillet meg. Ja. Jeg hadde en bitteliten fotokjøretur den ene dagen, men det var grått og trist, men jeg fikk et bra bilde av kraftstasjonen. Mm. Og så kjørte vi tilbake igjen her, den 29. Så er vi bare chillet her, sier han da. Ja, jeg har ryddet litt og sånn. Nå har jeg faktisk flyttet tilbake til Vennesla. Nå er det liksom faktisk flyttet og ferdig, holdt jeg på å si. Men nå har jeg faktisk... Jeg er jo litt sånn, jeg rydder jo ut med en gang, sånn, sammen med vi kommer hjem fra Tonstad, har vært der en uke, så rydder jeg ut av kofferten med en gang. Sånn. Med en gang vi kommer hjem, så er det sånn, åpne koffert og rydde på plass allting, så jeg liker liksom å ha det ferdig. Så var det sånn da jeg flyttet tilbake hit også. Jeg brukte jo de to første dagene på å liksom rydde ut alt egentlig som kunne ryddes ut, og så er det litt sånn at vi venter på den. Vi har ikke all plassen vi trenger enda. Nei, det er liksom en del ting som må vente litt til med å pakkes ut. Ja, vi har jo en etasje vi ikke har tilgang til enda, for det er den leietager der, men han skal jo flytte ut i løpet av våren. Så derfor er det litt sånn litt trangt der nå, litt mange ting som bare står litt random plassert, for det, vi må bare ha det i en plass frem til vi får tilbake igjen under etasjen. Og da flytter jo jeg dette studio ned, og så får Tone tilbake dette rommet som sitt kontor. Så får vi se hvordan jeg innreder det neste gang. Det blir nok ikke sånn som sist, men jeg skal prøve en ny løsning. Litt mer minimalistisk. Enkel studioløsning / kontor. Det blir gøy når den tid kommer. Ja, jeg er spent på det. Fyrverkeri er en tradisjon, men påfører også mennesker og samfunn en del skader hvert år. Så regner kanskje med at det blir erstattet med droner eller annen teknologi etter hvert. Det hadde vært fint. Droneshow er jo veldig kult, men det spørs jo om... hvordan det skal håndteres i alle tettsteder rundt om i landet. Vi har droneeksperter, men etter hvert så blir det lave i, så de bare... Jeg skjønner ikke hvorfor man trenger en ekspert på det heller, egentlig, nødvendigvis. Det er vel... Det er ganske mye som skal settes opp og gjøres klare. Ja, jeg vet ikke. Skal det så mye til for å finne ut en eller annen teknologi hvor du basically får en svær boks, hvor det er preprogrammerte droner i forhold til at det er fyrverkeri? Jeg tror folk liker smellene, det er det som er problemet. Ja, men fuck off. Altså, nei, det er jo så... Alle kan stå med headset, og så altså, spiller de av lyden av altså, ja, da, jeg skjønner at det er på en måte noe med at du, den der nyttårsfølelsen, men nei, vet du hva, det kan folk faktisk fint leve uten. Det kan vi bare la være. Nei, jeg er litt sånn, jeg synes også det, hvor var det jeg så? Ella så sier, per i dag synes jeg kommunal oppslutning er det beste, og folk kan samles der. Jeg er litt enig i det. Jeg synes at hvis man skal ha noe, jeg skjønner jo på en måte at det er fint å ha en eller annen markering. At da kommunen kan ordne det, og så kan man ha offisielle steder hvor det skytes opp, eller hvor det er mulig å se det. Eller, altså, poenget er jo at man skal kunne se det fra langt unna, så det er jo ikke nødvendig sånn at man må dra dit hvor det skytes opp heller for å se det. Men at kommunen da står for et eller annet, da helst kanskje noe fancy droner eller noe sånt nå, og så... at det ikke er lov for sivile å drive og skyte opp og styre med det greiene der. Det er jo helt utrolig også hvor mange som blir skadet av fyrverkeri hvert år, og hvordan, altså, ja, nei, det gjør meg så forbannet hvor uansvarlige folk er. Og uansett om det er aldersgrense eller ikke, så er det bare helt utrolig hvordan folk oppfører seg med de greiene der, som i utgangspunktet er ganske farlig. Og hvem som får tak i det, sånn. Du har ikke noen kontroll på det. Det er jo ungdommer og folk under aldersgrensen som får tak i det, og folk mister øynene og skader hender og altså, ja. Det er helt sykt egentlig at vi bare får lov til å holde på sånn. Fyrverkeri og alkohol er liksom de to tingene som hadde det ikke vært kultur og tradisjon. Ja, så hadde det vært lovlig for ensen. Nei, la ikke dele ut en gift som fører til kreft og som gjør at folk basically er involvert i nesten alle kriminalitet, nesten alle voldtekter som skjer, nesten alle, en stor del bilulykker og så videre. Ja. La ikke bare gjøre det, og bare se hva steg går.
Nei, det går jo ikke bra. Og spesielt også fordi at de aller, aller fleste som driver og styrer med fyrverkeri, de gjør det jo ikke edru. Og det gjør jo alt mye verre. Men jeg ser for meg at det hadde vært det mest ideelle. At man kunne, alt som er av markering, det gjøres kommunalt, og that's it. Jeg skjønner ikke at ikke folk er for det, for det er jo så mye bedre. De få gangene jeg har sett sånn kommunal oppskyding, så er det jo så mye kulere, annars er det der random døller og gettene som folk driver og skyder opp. Ja, ikke minst. Jeg synes jo, altså, det jeg nevnte tidligere med at jeg liker fyrverkeri, og har alltid vært fascinert av fyrverkeri, liksom. Da snakker jeg jo om de der, som du ser naboen skyter opp, for det er jo bare sånn, de er jo dritkjedelige. Da er det jo snakk om de store, og de, til og med de kommunale som en del, som jeg jo sett mye av det Oslo kommune har skutt opp opp gjennom året, og de har jo hatt en del som er ganske kule. De kjøper jo selvfølgelig inn en del ganske fancy greier hvis de først skal skyte opp noe, liksom. Og da er det jo kanskje verdt å se. Men jeg synes jo det er enda kulere å liksom da se de som på en måte har de som driver og lager sånne veldig, veldig spesielle ting sånn profesjonelt. Og sånn internasjonale konkurranser og sånne ting, da får du jo se noe som er skikkelig spektakulært. Altså en ting er jo å bruke fyrverkeri jo når det er en event som alle i landet feirer, som for eksempel nyttår. Men i Oslo så er det jo stadig fyrverkeroppskyding fordi det er et eller annet som skjer, og det er sånn, det virker bare så absurd, for det er sånn, ok, det er kun dere som er akkurat der som bryr dere, dere er på en eller annen tilstelling, et eller annet offisielt arrangement. Når de skyder det opp plutselig ned med Aker Brygge eller et eller annet sted, så får jo hele fucking Oslo det med seg. Det er jo litt sånn det som du skal bare kjøre rundt med et stereoanlegg på full guffe, for det du er det gøy, så skal alle andre bli plaget av det. Det er sikkert rart at det er lov å ha fyrverkeri på ting som ikke er liksom en offentlig begivenhet. Jeg må nesten bare kommentere det som Stepp har skrevet her, for han skriver «Dyre adferd preges av alfahannen, alfakunnen». Dersom dyre ser at alfa er usikker, nervøs, alterert, rent utsagt, hva er det? Rent utsagt, preget. Ja, ja, understrekt, ok, skjønner. Så påvirker man dyret. Man leder ikke dyrets trivsel, tilstand ved å se ut av vinduet og være brydd av det som skjer der ute. Men dette er jeg fullt klar over, og jeg tar det litt som sånn kritikk når du skriver det nå. Fordi dette er noe jeg er klar over, og jeg skal ikke påstå at jeg er fryktelig flink til alt mulig, men dyr er jeg faktisk ganske god på, og jeg har liksom litt peiling på hvordan man håndterer dyr, og jeg vet jo det at min hund blir preget av meg og hvordan jeg reagerer på ting, og det er jeg veldig bevisst på. Det også har vært noe jeg har vært veldig bevisst på hele hennes oppvekst og hvordan jeg er med henne, og det er helt riktig det, at de plukker ofte opp hvordan du reagerer på ting, så hvis du blir veldig redd eller usikker på ting, så kan det fort hende at hunden din eller dyret ditt også blir det. Men så er det jo ikke sånn at det gjelder uansett alltid. Jeg er jo som sagt ikke noe nervøs for fyrverkeri, og i utgangspunktet så er jeg veldig bevisst på at det kommer fyrverkeri i dag, så jeg prøver og er bevisst på å oppføre meg vanlig, sånn som vi også, at vi oppfører oss vanlig og ikke reagerer på lyden og ikke oppfører oss annerledes som for henne eller ting her hjemme og sånne ting. Så, og det er jeg faktisk veldig bevisst på, men, og det kan man gjøre. Det er jo en god ting å være bevisst på det og tenke gjennom hvordan man reagerer og hvordan man forholder seg til dyra sine. Men selv om du gjør alt riktig, så betyr ikke det at da blir ikke hunden din redd, eller da blir ikke katten din redd, bare hvis du gjør alt riktig. Det er jo ikke så enkelt. Det er jo faktisk sånn at noen hunder, sånn som Kyla, for eksempel, hun blir redd for fyrverkeri. Hun er generelt redd for høye, skarpe lyder. Det har hun alltid vært, og det er ikke fordi at vi har gjort noe feil rundt henne, eller hun har lært det av oss. Det er bare sånn hun er. En liten pise. Fordi altså, dyr har også personlighet, og dyr har er redde eller ikke redde for ting, liker ting og ikke liker andre ting, uten at det er noe spesielt grunn for det, akkurat som det er med oss mennesker. Det er ikke sånn at du må være traumatisert for å være redd for en ting. Så med Kyla er det sånn at hun er redd for høye lyder,
Og da hun redd for fyrverkeri, og det har ikke noe med hvordan vi har oppført oss rundt det. Men det selvfølgelig også et godt poeng, det Stepp, at det har noe å si mange ganger. Altså, hvordan du forholder deg til utfordringer og lyder og sånne ting rundt deg i forhold til hvordan du reagerer og alt det der. Det helt, helt enig i det. Men Kyla er redd for høye lyder. Sånn er det bare. Anarkister er at katten ikke bryr seg om fyrverkeriet. Jeg lurer på om katter generelt sett er mindre redde. Jeg vet ikke. Jeg har noen venner av familien hvor vi pleide å ha nyttårsaften da jeg var liten, som hadde katter som alltid var veldig redde for fyrverkeri. Ja. Jeg bare lurer på om hunden, det føles jo som at det er noen sånn vaktinstinkt der. For det er liksom et eller annet som skjer på utsida. Hun blir jo urolig hvis hun hører lyder på utsida. Men hun kan ikke gjøre noe med det, for jeg ser liksom hun hele tiden går og kikker mot døra. Ja. Ja, jeg vet ikke. Bare fordi hunden er litt sånn mer hun er jo veldig vakt. Altså, Kyla er jo veldig, har litt sånn der instinktet om å passe på oss, eller å sjekke hvis det kommer noen, eller hun er jo litt den typen, så. Hvis jeg feirer nyttårsaften, var jeg nok 15-16, eller 16 år, så talt meg hjemme, hvis det ikke blir en spontan film eller spillkveld med 2-3 venner. Mm, veldig koselig. Dronning Margrethe er abdikert, eller skal abdikere, abdisere. Såg det i avisen. Merker at det var omtrent det minst interessante nyheten. Det, sånn. Okay. Det har jeg ikke fått med meg, faktisk. Jeg tror faktisk ikke jeg har lest avisen. Eller i går. Alexander hører på nerve hver natt for å sove, så nå må Tone keep it up. Snart tom på episoder. Godt nytt. Åh, så koselig, Alexander. Det setter jeg stor pris på. Veldig, veldig hyggelig å høre fra folk og, som hører på nerve. Det er så lite som skal til, som motiverer meg. Men ja, nå har det vært en periode med flytting og sånne ting som har gjort det helt umulig for meg å spille inn noe som helst. Nå begynner det å komme litt på plass. Får vi se om jeg begynte. Jeg rotet frem mikrofonen og det greiene her i går. Jeg mangler fortsatt en del ledninger og litt sånn oppsett som du må hjelpe meg å rote frem, for jeg vet ikke hvor det har blitt da. Så får vi se om vi får koblet det til der oppe. Verdens beste lyd blir det nok ikke, for jeg må spille inn i stua, men det er i hvert fall mer enn ingenting. Så ja, jeg kommer snart tilbake, Alexander. Veldig hyggelig at du hører på. Jeg har snakket om disse her lyktene i Asia. Men ikke så veldig bra. Ikke det er forbudt i Norge. Papirlyktene? Jo, det tror jeg. Jeg vet ikke om det er forbudt, men det er i hvert fall... du kan godt hende det er det. Det var forbudt, så jeg har sett noe. Det er jo ikke bra. Det er jo... Veldig fine, men det er jo helt... Ja, det ser veldig... fint ut, men det er jo brandfarlig og det er veldig fintlig for naturen og for dyrlivet og alt. Det er jo søppel, basically, som du flyr opp i lufta. Så det, ja, det ser pent ut, men det er jo ikke bra. Egentlig. Ole Petter mener vi skulle kjøpt Iron Dome-systemet fra Israel og skutt ned fyrverkeri. Det er jo bokstavlig talt å skyde og spurve med kanon. Iron Dome, det er jo liksom det som Israel har for å beskytte mot raketter fra Hamas og sånn. Jeg visste ikke at det var det het. Ganske avanserte systemer som skyder opp og treffer dem. Ja, nei, men jeg mener i hvert fall at politiet i det minste, som en minimum, kunne reise rundt og skutte alle som skyder opp fyrverkeri før klokka 12. Ja. Bare sånn gått rundt i nabolagene og så bare henrette folk. Sånn, ah, ok. Det er faktisk ikke lov. Så, de trenger bare gjøre det en gang. Et år. Så skjer det aldri igjen. Godt poeng. Det året politiet, du husker, ja. Det var i 2023, ja. Når de fant ut det. Ja, nei, det hadde vært interessant. Det hadde jo blitt det hadde sikkert skjedd noe. Girod Nord sier folk gikk bananas da røykeloven ble innført, men i dag er det ingen som savner røykfylte restauranter og pubber. Tradisjoner og kultur kan endres så lenge alternativet er bedre. Yes. Det var det jeg tenkte å si. Ja. Men det krever en modig politiker. Det gjør det. Og der var jo Høybråten modig. Og ble jo veldig upopulær en periode, selv om i dag er alle glad i han for at han gjorde det. Ja, men tenk deg, det er ganske utrolig egentlig, at det var liksom sånn, at det å ikke få lov til å røyke inne på steder lenger, at det er sånn, herregud, skal du ta fra oss det?
Også, det er ikke vanskelig å forstå at folk reagerte, tenker jeg. Altså, alle år så er alle bare røykt på pub, det er liksom helt naturlig. Ja, altså, ja, jeg er kanskje for ung, men for meg så var det jo helt motbydelig. Altså, jeg synes jo det var så fantastisk, altså, når det plutselig ikke var lov lenger, for da slapp jeg å gå rundt inn og lukte på noe. Altså, men altså, jeg kan jo forstå, men... Jeg er jo så gammel at jeg husker når de røykte på bussa, røykte på legekontoret og sånne ting. Eller jeg forventer God. Dem. Husker det i bussen, Sirdal og Jyland bilruter. Gud, de stinker, så Asch. Stinker ikke liksom røyk i seg selv, for hvis det hadde vært fersk røyk på en måte, så er det en ting. Ja, det lukter sånn innrøyka. Sånn helt spesifikk lukt, og sånn 15-20 år etter de avsluttet det røyket, har lov å røyke, så lukta de fortsatt helt igjen, de fikk bytte ut alle bussene. Mm. Måtte liksom basically erstatte bussene for å vekke den lukten. Æsj, det er forferdelig. Åh. Nei, men ja, tradisjoner kan endres, og det må man bli bedre til. Men la oss si at du bytter ut sigarett med alkohol. Hvordan hadde det gått? At det ikke var lov til å drikke på offentlige steder lenger. Det er det jo ikke. Jo, men altså utesteder og restauranter, og altså, basically da, at alkohol ikke var lov lenger, med mindre du liksom gjorde det hjemme i ditt eget... Ja, jeg vet ikke hvordan det skulle gått, ja, men... Eller, jeg synes jo Norge er et bra land, sånn sett, med helt strenge regler for alkohol. Ja, vi har det. I motsetning til veldig mange andre plasser, og det synes jeg er en god ting, og det... Ja. Men igjen, problemet med alkohol er jo at... Jeg mener, for jeg skrev jo noen bloggposter for noen år siden der jeg kritiserte, som handler om foreldre og alkoholansvar. Mm. Nei, foreldreansvar og alkohol. Ja. Og jeg har jo sjelden fått så mye motbør i mitt liv. Folk ble jo så forbannet hvis jeg antyder at du kanskje ikke trenger å drikke vin til julemiddagen når ungerne er der og sånn. Ja. Folk klikker jo i vinkel, liksom. Jeg tror ingen av de samme hadde... Du hadde ikke fått samme responsen selv om du skrev det for 30 år siden hvis du hadde skrevet det samme om sigaretter. Røyking. Fordi alkohol er noe som en betydelig andel, jeg vet ikke prosenten, men det er vel... En ganske stor majoritet som av og til drikker. Det er vel relativt liten andel av befolkningen som er total avholds. Mens til sammenligning, det var ikke så mange som røykte, tross alt. Mange? Altså, det var mange, men det var ikke sånn at 80% av befolkningen røykte, liksom. Nei, kanskje ikke. Men jeg tipper 80% av befolkningen drikker av og til. Så det er det som er det lettere å på en måte gå imot noe som flertall i utgangspunktet allerede ikke gjør, enn alkohol som de aller fleste... hater jo tanken på at å, skal jeg ikke lov å ta meg et glass vin til middagen, liksom. Men det var litt mer som et tankeeksperiment også. Litt interessant scenario å se for seg at hvis man hadde gjort det samme med alkoholen som vi gjorde med røyken, hadde det gått noen år, og så plutselig hadde folk liksom tenkt at tenk at vi satt og drakk oss drita på pub før. I hodet mitt så det litt interessant. Nei, det hadde nok ikke vært så enkelt, det vil jeg jo tro. Jeg vil jo også tenke at det er mye vanskeligere. Det hadde vært vanskeligere med alkohol enn det var med sigaretter. Men jeg synes likevel det er et interessant tanke. Du vet jo det er jo erfaring, for det at... ja, det gjør du så vidt ikke. Men å forby alkohol funker jo ikke, det har jeg jo prøvd tidligere. Ja, det går ikke. Så det handler jo bare om å få regulert det på en måte som gjør det mest mulig trygt og forsvarlig og la voksne mennesker få lov å drikke. Det er ganske vilt, men... Den drikkekulturen vi har i landet vårt. Ja, men samtidig så er jo med en drikkekultur som tross alt er bedre enn i sørlige deler av Europa, hvis du tenker på helseskade. Folk legger rundt og innbilder seg at de som drikker vin hver dag i Italia og Spania, de er så mye sunnere og sånt. Nei, helseskadene i Sør-Europa er mye større enn de er i Norge. Hvordan er det der i... Ikke hvor det var jeg leste eller hørte om den statistikken her omgående alkohol og drikking og hva som gjør nordmenn annerledes. Det er vel den der helgefylla. Ja. Det er den nordmenn er så innmari høye på, holdt jeg på å si. At vi i Norge så er vi veldig mye mer det der med at vi drikker generelt ikke så mye i ukedagene, men i helgene så går vi all out, liksom. Og da drikker vi psyko mye. Og så er det liksom vår greie. Det er vist ikke helt sånn de gjør det i veldig mange andre land, har jeg skjønt. Nei, det virker jo, det fremstår jo som mer primitivt.
Og det er lett å rakke ned på det, selvfølgelig er det ikke noe bra det heller, men det er jo total alkoholkonsumet som gjelder. Så hvis du drikker vin til middagen hver dag, og liksom har vin ja. Som en naturlig del av hverdagen, så får du i deg mye mer alkohol. Ja, det kan jeg se. Men hvis du bare drikker helgen. Men hvis du ser på det fra perspektivet om å drikke og drikkepress, da, det med liksom, det med å føle at det er teit hvis du ikke drikker, liksom. Hvordan, fra det perspektivet der, så tenker jeg at det kanskje altså, er det... Jeg vet ikke. Jeg tenker at det kanskje i en kultur hvor det er mer på en måte vanlig at man tar seg et glass eller to, kanskje på hverdagen til middagen eller sånne ting, ikke har den der kjempeheftige helgedrikkingen i motsetning til oss her i Norge hvor vi har liksom ganske edru uke, og så er det bang, bang, bang. Altså, helt ut på alle plugger, holdt jeg på å si, i helgen. Hvor er det du føler mest press i en kultur? Som, jeg tenker liksom, som ungdom og ung voksen, det å liksom vokse opp og det å føle på det der presset om at du må være med på en drikkekultur, jeg tenker at det er sikkert vanskeligere i Norge å motstå. Tror du det? Ja, jeg tror det. Så det nesten ville være vanskeligere hvis alkohol var en helt en ting som du bare var det du serverte til å drikke til alle måltid og omtrent. Altså, ja, jeg vet jo ikke, men jeg tenker liksom at da at nei, ja, men jeg vet eller, jeg ser for meg at det da at det ikke kanskje er det samme presset når det er så lite for jeg tenker liksom at jo mer alkohol det er snakk om, altså i konsum jo høyere blir presset på ting, fordi at alt blir jo mer ekstremt liksom, når du drikker og jo mer du drikker, jo voldsommere blir det på en måte. Så jeg tenker liksom at hvis du er en sånn person som egentlig ikke liker å drikke, eller som på en måte kanskje vil si nei eller ikke være med, altså, at i en kultur hvor det er fryktelig mye, altså, hvor i den helgen da, er det sånn at alle drikker, og alle drikker mye, og hvis du ikke er med på den drikkingen, så er du skikkelig dust, og er du for en taper, liksom. At da er det kanskje vanskeligere å skille seg ut og velge noe annet enn i en kultur hvor du liksom sånn, vil du ikke ha vin til maten? Oh, nei, ok. Fordi at det er liksom ikke sånn at folk drekker seg drita. Altså, hvis du skjønner hva jeg mener, det er vanskelig å forklare hva jeg ser for meg nå, kanskje, men at i en sånn kultur så drikker man bare det ene eller to glass, og da er det ikke, at da er det kanskje ikke så mye press, fordi at folk presser ikke så mye når de har drukket ett glass vin eller to glass vin. Det er liksom ikke en presskultur når folk drikker bare fordi at, åh, dette her synes jeg er godt. Mens hvorfor er det viktig det med press? Nei, det var bare en tanke. De drikker jo alligevel mer, så det, selv om de kanskje ikke føler seg presset til det, så er de jo mer akseptert, og dermed så drikker jo alle mer. Hva mener du med mer? Altså konsum er jo høyere lenger sør i Europa. Altså total enheter per person i en uke, liksom, da? Eller? Ja. Ok, ja. Ja, det er ikke presset ikke. Som gjør at de drikker, det er jo Nei, det var bare en tanke som slo meg, at jeg lurer på hvordan det hadde vært, hvordan det er... Men ungdom drikker jo stadig mindre, så det er jo en positiv trend, sånn sett. Jeg gjør det det? Ja. Men det er mye knyttet til internett og sosiale medier. Folk er mindre sosiale, de er mindre sex, og de er mindre ute på fester. Så. Folk er mer på TikTok. Jeg vet ikke om det er noe bedre, egentlig. Det tror jeg faktisk er bedre. Jeg vet ikke. Hva er verre, Gunnar, for kulturen vår og for vår mentale helse, holdt jeg på å si, generelt sett, og det å være sosial og kanskje drikke litt for mye, eller å sitte på TikTok og bli litt konspiratorisk og begynne å tro på litt for mye ting du kanskje helst skulle hatt et litt kritisk blikk på. Ja, jeg vet ikke. Jeg tror ikke ungdommen er de verste når det gjelder, den eldre garde som er verst på begge områder. Skål. Lurer på hvor mange kommunale pyroteknikere vi kan finansiere pengene helsevesen slipper å bruke på å rekonstruere trynet til folk som har køddet det til med fyrverkeri. Jeg har jo alltid veldig lille sympati for folk som blir skadet i fyrverkeri. Problemet er at av og til så er de jo uskyldige som får rakett i trynet. Og det er jo... Men det er det som er poenget. Det er jo også litt av problemet, synes jeg. Det er jo at... Var ikke vi sammen da på operan for noen år siden hvor du prøvde å se fyrverkeri fra operan, og så var det noen forbanna fehuer av noen ungdommer eller unge voksne som da hadde kjøpt seg noen fyrverkeri som drar med opp på operan, og så blir stående og skyte deg selv om det ikke er lov. Det var før min tid, for det har jeg levet med.
Nei, ok. Det ikke så mange år siden. Men uansett, en ting at de står, det jo ikke lov, men de står likevel og skyter opp det fra operan. Og folk, ja, det mye folk på operan på nyttårsaften, så du blir litt sånn, ok, og du ser liksom at folk var sånn, ok, det der, what? Men så ender det jo selvfølgelig med at de begynner å skyte da mot folkemengden, ikke sant? At den går litt, oi, den gikk litt, og så folk begynte å bli liksom redde, noe jeg skjønner veldig godt. Og så stikker de selvfølgelig av før politiet rekker å komme, ikke sant? Og det sånn, det er jo ikke greit. Det ikke greit. Det livsfarlig å drive og skyte, altså, og holde det så rart, for min mentalitet har alltid vært at jeg livrett for å skade andre, og vil ikke gjøre noe som kan være farlig, og sånn. Så det bare en hel skokk med ungdommer som bare synes det dritkult å utsette andre for fare, og sånn. Det så rart for meg, den mentaliteten, for den så fjern. Ja, den men det jo sånn jeg, tøffe, liten, seg, liksom. Tøffe seg, tøffe, tøffesten, tull... opplegg som, som ikke bare nødvendigvis ungdommer, det kan være unge voksne også, det for så vidt, eller voksne ja, voksne. Jeg må utgjøre abortgrenser til 3 år. 39 uker, altså. Jeg har med kvitt problem. Det virker som om flertall av befolkningen vil forby privat fyrverkeri, skulle gjerne lese en dypere analyse av den politiske dynamikken som gjør at de ikke lar seg innføre. Erik mistenker lobbyisme, men tror ikke fyrverkeribransjen så stor heller. Kanskje det tomme politiske mantra, vi kan ikke forbi alt vi ikke liker. Ja. North House, velkommen. Stilig kledd du Tone. Åja, oh, jo takk. Jeg har på meg en ny kjole i dag, det sånn skjorte kjole ting, og den det jo med insekter og arachnider på, som helt i min smak. I min. Ikke din smak. Arachnider. Det ikke du som skal gå, men jeg liker den. Den veldig fin. Jeg ikke så glad i krypdyr. Creeps. Men jeg synes ikke det var en veldig flaterende vinkel. Jeg følte det ble litt sånn... Men, ja. Men takk. Pyntet meg bittelitt for anledning. Samboeren og jeg har vasket oss ut av leiligheten i romhjula og feirer overstått flytting med å gå en liten nabolagstur i kveld og henge med dere. Blir et vemodig farvel til Kristiansand i morgen. Ja. Hvor skal dere flytte? Skal dere flytte ut fra Kristiansand, regner jeg med? Ikke noen som har bodd i Kristiansand en stund? Det var Mr. Derp. Yay! Hei, Mr. Derp. North House sier på noen plasser så er det ikke at det lar seg gjøre å dra på offentlige oppskytinger om man bor langt ute på bygda. Nei, men... Ja. Men er det strengt nødvendig da? Ja, for hvis det ikke nødvendig, for det andre hvis du bor langt nok ute på bygda, så kan du vel skyde opp noen raketter for deg selv, og da plager du ikke andre. Så. Det blir ikke så mange dyr heller i nærheten, kanskje? Hvis du bor så langt ute på bygda, så er du sikkert går, så da bør du ikke skyde opp raketter. Ungdomsskolen hadde en mattelærer som stod ved vinduet og røyket mens vi jobbet med oppgaver. Men jeg hadde en klasserstandard nok, og han røykte jo som en hest. Og så av og til, hvis han måtte være vikar i gym, det var sånn klassisk. For det gymlæreren var syk, så sånn, ja, han skulle være vikar i dag. Så var det alltid bare det, sånn, ja, dere kan jogge oppe mot Kjomli. Ja. Og så måtte alle ut og jogge, så kom han på sykkel med røyken, og syklet bak dere og røykte mens vi jogget oppe. Det. Det sånn, ja. Men han syklet det minste. Min gymlærer på ungdomsskolen, han gjorde akkurat det samme, men han kom kjørende i BMW-en sin. Så han kom kjørende på BMW, og så rullet han ned vinduet, og så satt han i, og så røyket han, og så bare, ja, ja, kom igjen nå, løp litt fortere. I den der sleipe BMW-en sin. Det var type. Vi har strengt regelverk for alkohol, men funker det slik som helligdager, at de er stenge, det gjør at folk kjøper mer nødvendig. Det er jo et av argumentene at ved å ha korte åpningstider og sånn, så gjenger folk å sjokkehandle i desperasjon, og så handler de mer enn de trenger. For det skjønner jeg ikke helt poenget med. Hva er greia med at det skal være stengt så tidlig? Men jeg tror ikke nødvendigvis det stemmer. Nei, jeg vet ikke. Nei, det kan selvfølgelig hende at det ikke stemmer. Jeg føler jo at det hadde overrasket meg hvis det ikke stemmer, med tanke på hvor sinnssyke køer det er, og hvor mye folk kommer ut av pole med, eller før helgedager og før det altså, jeg synes det er veldig sært at det skal være så begrenset åpningstider og at det er sånn
hva er det for noe? At det skal være stengt før valgdagen og sånn? Ja, jeg synes det fornuftig. Dagen før valgdagen? At det skal være stengt? Ikke de drikker seg dritings og en hangover på valgdagen. Det synes jeg folk kan få lov til å gjøre hvis de vil det. Tror, altså, er det sånn at folk, at man tenker at å nei, det er valgdag, da kommer folk til å drekke seg så drita fordi de gruer seg sånn til i morgen. Altså, det er jo bare en vanlig dag som regel. Det er jo ikke sånn at folk går mann av huset for å drekke seg drita før valgdag. Jeg skjønner ikke. Det har jo ingenting med valg. Jeg skjønner ikke. Jeg skjønner ikke. For meg er det ikke logisk, men jeg tenker jo heller at for meg så virker det mer logisk om du da Om det var litt rausere åpningstider på vinmonopolet, så at det ble litt mer sånn lave skuldre hos folk, at man vet at ja, ok, men jeg trenger ikke å kjøpe 5 flasker, fordi at jeg kan, hvis jeg kjøper 3 og det ikke holder til oss, så kan jeg dra og kjøpe en til. Altså sånn, jeg vet noe. Altså, jeg er jo helt for at det bør reguleres. Jeg tenker jo at det er helt fint at vi har et vinmonopol, liksom. At det selges på utvalgte steder og sånne ting. Det er helt fint, men jeg skriver det i en amerikansk studie, en svensk studie, fant at når de åpnet for alkoholsalg på lørdager, som tydeligvis var forbudt en eller annen gang i fortiden, så førte det til en økning i alkoholforbruket på 3,7%. 2 amerikanske studier undersøkte resultatene av at New Mexico åpnet for alkoholsalg på søndager. Dette førte til en 29% økning i daglige alkoholrelaterte kollisjoner og en 42% økning i antallet omkomne i alkoholrelaterte kollisjoner på søndager. Fylker som deretter gjeninnførte forbudet opplevde en nedgang i antall alkoholrelaterte kollisjoner. Men i hvor lang tid? Generelt tyder forskningen på at salgstider og salgsdager påvirker alkoholforbruket og skadene ved at økt tilgjengelighet fører til økt forbruk og skader og motsatt. Refererer de i et lastbestudium. Ja, det kan godt hende. Men det er jo det som er politikken til Norge, er jo å redusere total alkoholkonsumet. Og det gjør det jo med å begrense tilgangen mest mulig. For det er jo det mange, det skrev jeg om i bloggen, og det er jo det mange misforstår, det er jo det at folk har en tendens til å tro at det er alkoholikere som er problemet, og folk med et alkoholproblem. Ja. Men det er jo de som drikker moderat som er problemet, alt for seg. For det er jo utgjør jo så ekstremt mange flere. Så alle helseskadene for de som drikker normalt, er jo langt overgår jo helseskadene til de for oss som har et alkoholproblem. Og så er det en sammenheng mellom de to. Så jo mer du får ned total alkoholkonsum, jo færre folk får et problem med alkoholet. At hvis alle drikker mer, så vil det jo få flere med alkoholproblemer. Anyway. Alkohollobbyen i EU er alt for mektig, men de senker aldersgrensen i Danmark nå. Industrien har panikk og hevder at det av en eller annen grunn kommer til å føre til økt forbruk. Mener du at de hever aldersgrensen da? Vet ikke om det noensinne var en greie i Norge, men vi hadde, Kinky Koala er jo tysk opprinnelig, men vi hadde også sigarettautomater ved hvert gatehjørne der man bare kunne bruke kontanter, null alderskontroll. Det tror jeg aldri, gudene vet hva som fantes på 50-tallet. Men alderskontroll, har det vel vært på sigaretter i Norge alltid, eller? Ja, men jeg kan ikke si om det eksisterte sigarettautomater en gang i tiden, men i min tid så har jeg aldri sett noe sånt. Tror ikke jeg husker. Nei, jeg har ikke sett det heller, men Sliter selv med å moderere inntak av alkohol, så unngår som regel å drikke, men om jeg drikker, blir det alt for mye. Jeg er motsatt. Hvis jeg først drikker, så drikker jeg alt for lite. Drikker så lite at det ikke er noen poeng. Klarer ikke å drikke mye. Ja, nei, akkurat det er lett for meg, altså. Fordi at jeg har aldri likt å føle meg beruset, og det å på en måte føle meg brisen eller i verste fall liksom full, jeg synes det er en helt forferdelig
forferdelig følelse. Og det unngår jeg som pesten. Det, og jeg drikker ikke, jeg fryktelig mye. Jeg tar meg et glass vin i ny og ned, men fordi jeg liker det. Men jeg drikker meg jo aldri full, eller brisen engang. Det skjer jo ikke. Nei, vi var sammen i over 5 år nå, og jeg har ikke sett deg full. Jeg har riktig nok vært full 2 ganger, tror jeg, på den tiden, men da har ikke du vært til stede noen av gangene. Nei, det er dårlig. Nei, jeg har ikke vært full på mange år. Det er med vilje. Jeg synes det er forferdelig. Jeg skjønner ikke at folk med vilje drekker seg drit av fordi de liker det. Jeg synes det er forferdelig. Men ja, that's me. Ole Petter sier, det var masse drikkepress da jeg var 17-22 år, men utenom dette har presset vært null. Er det bare jeg som opplever dette? Mm. Jeg synes jo konseptet med press er litt interessant. Fordi du kan jo overføre det til vaksiner, der det vaksinemotstandere sånn har jo snakket om liksom, å det var sånn et, eller de fremstiller som om at det var tvungen vaksinering mot covid. Og så prøver alle å si at det var helt frivillig. Ingen sånn, du velger selv om du vil ta vaksinen. Det var bare en anbefaling. Men så sier de ja, men i realiteten så var det liksom et så hardt press, du ble så hengt ut hvis ikke du vaksinerte deg og så videre. Og det er det som er interessant, hva mener du med drikkepress, for det, den der klassiske drikkepress som du hørte om når du var liten, det var mer sånn press. Folk, andre ungdommer sto over deg omtrent og liksom, kom igjen nå, du må drikke, du er jo kom igjen nå. Mm. Det er jo en type press. En annen type press er vel mer det selvpåførte presset med at noen spør, hvorfor drikker du ikke? Og så sier du, nei, jeg liker ikke å drikke, eller nei, et eller annet. Og så er det ikke noe mer enn det. Men det føles ubehagelig, det føles som et press. Fordi hvorfor stiller de spørsmålet? Jeg tror det er mange når de snakker om press, som ikke egentlig mener at noen presser deg, eller liksom prøver å drikke på deg alkohol, men mer bare at det oppleves som et press, fordi jo, du må forsvare press, det at du ikke drikker. Ja, men jeg tenker jo at med press så kan det kanskje inngå også den der at følelsen av at du skal være noe galt med at du ikke drikker. Ja, men det mener jeg, men det er jo bare en følelse du har. Det er jo ikke noe eksternt, anten at noen stiller spørsmål med hvorfor drikker du ikke? Jo, men det er jo ikke helt uavhengig av hverandre, holdt jeg på å si. Du får jo ikke det ene uten det andre. Hvis det hadde vært helt kommentert på helt normalt, og at folk tenkte at det var ikke noe big deal, så hadde jo ikke folk begynt å spørre. Nei, men det er jo det jeg sier. Jeg sier at det er jo drikkepress, men det er to forskjellige typer press. Det ene er noen som eksternt presser deg. I forstand at liksom, de gjør narr av deg, eller de sier kom igjen, liksom, du må drikke, bla bla, at det er mer et aktivt press. Det andre er jo det passive presset med at noen bare stiller spørsmål, hvorfor ikke du drikker, så er det ikke noe mer enn det. Men det oppleves veldig ubehagelig. Det føles som et press. Selv om ingen har noen gang sagt til deg at du må drikke. De bare spør hvorfor drikker du ikke. Nei, hvorfor er det relevant? Jeg skjønner ikke hvorfor det er. Altså, det er jo like ille. Jeg bare synes det er et interessant fenomen, for når det gjelder vaksinedebatten, så er det jo akkurat det samme. De fremstiller det som at de ble presset til å ta vaksiner. Ingen som presser de. Bestendig frivillig, det var ingen som stod med sprøyta og sa at dere må ta vaksinen. Men de opplever det som et press. Fordi ja. I media sånn, så ble de jo kritisert, de som ikke vaksinerer seg og alt mulig. Ja, det kan jo hende. Det er jo kun et sånn passivt press på en måte. Ja, ja. Men det gjør jo ikke noe. Jeg tenker. Nei, men det er viktig å skille mellom de to tingene. For ja. For akkurat som med vaksinegreiene, så er det sånn at, ok, jeg skjønner at dere kanskje opplevde det som et press. Men det er jo fordi dere tar feil. Det at vi sitter og påpeker at du bør vaksinere deg, det er jo ikke at noen presser deg til å vaksinere deg. At de opplever at det er feil, jeg tenker at nei, men kanskje de hadde rett i at de følte at det var et press på det. Ja, ok, men det er kanskje ikke så rart at de følte det hvis, når det var veldig mye snakk om nei, det. Nei, men det er ikke at de tar feil i sitt standpunkt til vaksiner i å ikke vaksinere seg. De burde jo vaksinert seg. Ja, sånn, ja, det er med. Mm. Og det er en stor forskjell, det er som å si at det er sånn at hvis ikke det var påbytte å bruke bilbelte, men alle sier at du bør jo bruke bilbelte. Så føler de som et press til å bruke bilbelte, for alle sier at du bør bruke bilbelte, men det er jo ingen som har kommet til deg og sagt sånn, ta på deg bilbelte nå, eller så. Så det der indirekte sånn, samfunnspresset er jo veldig subtilt på en måte, eller det er sånn, det er ikke direkte mot en person eller noe sånt, men det oppleves som et press. Ja. Og det er jo sånn det med drikking i dag, at du opplever et drikkepress i den forstand at du føler deg unormal hvis ikke du drikker på en fest. Ja. Men det er ganske forskjellig for det der faktiske drikkepresset som jeg av og til opplevde som
ung, der folk kommer liksom, «Hei, Gunnar, du er jo med å drikke, kom igjen og ta den». Ja, sånn hva du mener. Men hva er poenget ditt? Altså, det kan jo være litt reelt. Nei, det er interessant å filosofere over. At det, ja. Ordet drikkepress og vaksinepress og alt mulig sånn, du må forstå hva folk mener. Ja, men jeg vet ikke, nå kan det jo godt hende at det et helt annet type drikkepress andre steder enn det jeg vokst opp. Men jeg opplevde jo sånn drikkepress da jeg var liten. Der liksom folk skulle ha meg til å drikke, spesielt fordi jeg ikke drakk. Så var det sånn, synes folk synes det var dritmorsomt hvis jeg hadde fått meg til å drikke og sånn. Ja, du tror ikke det er sånn lenger? Jo, det tror jeg. Jeg sier ikke at ikke det er det. Jeg bare sier at det er en veldig annen type press enn den type press jeg føler i dag, der jeg bare ikke drikker, så er det kanskje noen som stiller spørsmål ved det. To veldig forskjellige ting, men begge to kan være ubehagelige. Men spørsmålet var, om det er drikkepress i dag, da leser poenget mitt at jeg opplever at drikkepress i går, så er det like mye nå som før. Det var bare to forskjellige typer drikkepress. Mm, ok. Ja. Så jeg opplever det nok mindre nå, for det nå. Men igjen, det er jo fordi at, ikke fordi at noen av disse ytre omstendighetene endrer seg, men fordi de indre, jeg bryr meg ikke lenger. Ja. Men jeg husker når jeg flyttet til Oslo, og så var jeg med på noen sånn tweet-ups, og sånn, skulle liksom prøve å være sosial. Møtte andre fra Twitter. Og da skulle alle, vet du, inn på en pub og drikke, altså spesielt det er cola, så fikk jeg jo med en gang spørsmål sånn, «Åh, drikker ikke du?» mm. Og da synes jeg det var ubehagelig. Nå hadde jeg bare sagt, «Nei, drikker ikke, jeg synes jeg får ikke noe ut av det». Ja. Det er jo litt essensielt, og hva du teger deg selv, det er jo mye med hva du opplever. Hva du definerer det. Rik sier, jeg skal nå ta meg et glass portvin klokka 24, uansett hva dere sier. Ja, men det er helt, helt fint, Rik. Jeg synes du skal gjøre det. Kos deg med glasset på nyttårsaften. Helt greit for meg. Jeg skulle tatt meg et glass portvin i kveld, bare sånn for symbolets skyld. Ja, det er faktisk en av de få tingene du liker. Ja, hadde det ikke vært for at jeg må sannsynlig kjøre og hente datteren min senere. Ja, det er sant. Har vi portvin? Har vi noe i det? Ja, vi er jo med de flaskene sånn, som følger med dere år etter år, som aldri blir drukket opp. Jeg trodde det var sånn sterk i sånn rom og sånn, sånn som ingen drikker noe, ja, som bare blir stående. En par whisky og en cognac, tror jeg, som jeg har fått i gave. Ja, det er sikkert. Og så tror jeg det står i hvert fall en portvin som jeg kjøpte en gang i tiden, så er det bare blitt stående. Så det er ingen som oppbevarer alkohol lenger enn noe. Nei, det blir jo ikke drukket opp. Jeg husker jeg hadde en spritflaske, en absolutt vodka som jeg kjøpte når jeg bodde i min første leilighet i Oslo i 2010. Ja, den lå fortsatt i fryseren da du ble sammen med meg. Ja, den flyttet bare med meg fra leilighet til leilighet. Det hadde han liksom 20 år senere. Ja, i 2018 da vi ble sammen, så husker jeg det lå en uåpnet flaske. Er ikke det vi bruker mest penger på? Nei. Mr. Durp mener at TikTok er verst. Bare nok å bort. Tror ensomhet er verre enn mye alkohol? Ensomhet er jo verre enn veldig mye, faktisk. Problemet er jo alltid det som er umulig å sette sånne ting opp mot hverandre, for det er sånn, hva mener du? Ja, i øyeblikket så føler jeg så definitivt. Nei, ja, men altså, ja, jeg skjønner jo hva du mener, men altså, ensomhet er jo kjempeskadelig. Altså, for en persons helse er det jo veldig, veldig skadelig. Så det er klart, ja, men det går likevel ikke an å sammenligne det, tror jeg. Sånn rent fysisk. En person som er veldig skadet av ensomhet, en person som er veldig skadet av alkohol. Jeg vet ikke hvordan man skulle ha sammenlignet det, egentlig. Nei, altså er det jo trist da at alkohol er veien ut av ensomhet for noen. Ja, ikke minst. Hvem sitt problem er det? Det er jo et samfunnsproblem, fordi at hvis ikke alle andre hadde drukket, så hadde det jo vært lettere kanskje å ikke være ensom hvis ikke du drikker. Skatteflyktningen Røkke feirer på Oppdal med Norges største fyrverkeri. Kaisersnitt sier vi flytter mot storbyen Oslo. Har bodd på Bislett før. Det blir litt for travelt liv, så håper Ullern kan by på litt mer ro. Oi, oi, oi. Ja, det var jo ikke verst. Oslo er en fin by, altså. Jeg er veldig glad i Oslo, altså. Skjønner godt at du vil flytte tilbake til Oslo. Folk kan gjerne rømme til Schweiz, men det skulle ikke vært lov å returnere.
Så tilgjengelighet er lik forbruk, ja, det er jo det forskning viser. Ikke bare når det gjelder salgstid, men det er jo ikke lett tilgjengelig alkohol er hjemme og sånn. For unge. Jeg tenker at tiden er overmoden for at vi legaliserer cannabis slik at folk får et alternativ til spriten. Hvis det er en ting jeg er 100% sikker på, så er det at cannabis blir legalisert. Spørsmålet er bare når. Nei, jeg tenker med noe at det kommer til å bli legalisert på et tidspunkt, men... Men altså, jeg er så skeptisk til... Altså, Norges er så jævlig konservative på en del sånne ting som det der. Jeg klarer ikke å se for meg at det kommer til å skje med det første. Men... Nei, men du tenker USA og sånne, som har hatt kanskje enda mer konservative stater enn det Norge, sånn, men de begynner jo å legalisere det ved en lavsko der. Jo, men jeg synes jo Norge er verre enn USA på en del sånne strenge type lover som det der, på både alkohol og rusmidler og... nå var det en ting jeg tenkte på som er akkurat borte. Ja, sikkert også det. Men også generelt, for Norge er jo veldig flinke til å forby ting før vi egentlig vet om det. Altså, ja. Nei, jeg vet ikke. Jeg klarer ikke. Det er samme som, altså sånn, ja, det er jo ikke for så vidt et godt eksempel på USA, men jeg tenker på sånn sekskjøpslover og alt mulig sånne ting også. Det er sånn, det sitter så langt inne i Norge å være sånn, og bli liberale på sånne ting som det der, som rusmidler og sex og sånne ting. Det er bare sånn, nei. Skal liksom holde på de der konservative verdiene til synlatende. Det jeg er spent på, det er jo om, og det finnes det sikkert noe forskning på fra Portugal og andre land, men det er jo om alkoholforbruket går ned når du legaliserer andre rusmidler. Og det er jo mange av disse cannabis-legaliseringstilhengerne som har argumentert med at det er mye bedre at folk ryker cannabis enn at de drikker. Og det er det nok. Men da må det jo først ha evidens som viser at folk drikker mindre hvis de får tilgang til cannabis. Og den forskningen jeg har sett, men den er noen år gammel, og den er jo ikke nødvendigvis representativ, for så lenge cannabis er ulovlig, så vil det jo være en spesiell subgruppe av befolkningen som allikevel ryker cannabis. Men der var jo tegnene sitt. Jeg husker at de som røykte mer cannabis, de hadde jo en venstre å bruke mer av andre rusmidler. Men det kan jo være for at de som da røyker cannabis mest, selv om det er ulovlig, bruker det til selvmedisinering. Altså de bruker det ikke bare til recreational, men at de bruker rus generelt sett i livet sitt til å håndtere hverdagen. Mm. Så det er ikke sikkert det vil slå ut hvis det blir mer normalisert, altså. Så det er ikke sikkert det betyr at hvis du bruker mer cannabis, så vil du drikker mer. Det vil nesten overraske meg om det var sånn. Men ja, hvis du kunne fått ned alkoholforbruket ved å tilby andre rusmidler, så synes jeg jo det var positivt, men jeg vet ikke hva dataen viser om det, om det er en sånn omvendt korrelasjon. Hi, Boris. Hvem er det? Er det på din kanal? Ja, det kan jeg. Hva ser vi med den? Det kunne jeg ikke se her lenger. Jeg kunne se det på Restream. Mm. Hei, Linn-Marie. Hallo, hallo. Jeg er en liters flaske rom som har stått 10 år, ja. Ja. Det begynner å bli en god årgang. Mm. Hvilke kjendisdelsfall berørte dere mest i år? Jeg tror Tina Turner for min del. Matthew Perry kanskje mest tragisk. Nei, jeg må si Matthew Perry. Men jeg var tragisk å døde sånn som han gjorde enn at du døde av. Ja, men uansett. Altså, jeg alder. Ja, det er veldig sjelden jeg bryr meg så veldig mye når det er sånn kjendisdødsfall og sånn. Jeg bryr meg, det er jo trist og tragisk, liksom. Men ikke noe sånn at det går inn på meg. Matthew Perry var kanskje litt mer enn sånn ingenting, for det var sånn, oi, shit, det var en karakter som på en måte jeg betydde litt for meg, for at jeg har vært stor fan av Friends, og han var liksom min favorittkarakter i Friends, og synes at han virket som en utrolig sånn, ja, hva skal jeg si, kul fyr, liksom, morsom og artig type, og jeg liker jo, jeg har jo en tendens til å liksom falle litt for det med at når folk er liksom åpne om
de problemene de har slitt med, om det er rus og den, den type ting, og han... så det er han, også det at han døde så tragisk, at det viser at det var et uheld, liksom, eller at han... nei, det er kjempetrist og veldig tragisk. Så den var nok den eneste jeg kjente, liksom, oi, det var... Den var kjip, liksom, men... Jeg kan være så døyd i å måtte finne han over, så gikk Lisa Marie Presley. Jeg kan ikke si at jeg hadde så sterke følelser for henne. Stemmer det, det også var jo... Einar Idland, vet ikke hvem det er i gang. Arne Treholt, det er det han jo var. Racco Welch. Ja, så bare sånn navn jeg kjenner til, men det er ikke noe... Barry Humphries, Dame Edna. Ikke noe forhold til. Dame Edna var altså så gøy når jeg var liten. Det var alltid så stas når Dame Edna... Sikkert før de tid, holdt det på seg. Si meg ingenting. Det var sånn. Ja. Harry Belafonte. Ja, også bare et navn jeg har hørt. Ikke noe forhold til det, helt tatt. Jerry Springer, det er det han også. Ja, ja, men så har jeg ikke noe forhold til. Arne Strand. Lite forhold til. Tina Turner. Ja, og den kan jeg skjønne som Erik skrev også, Tina Turner, men det, og det, den kan jeg forstå på en måte, for de som hadde liksom forhold til musikken og sånn, men jeg har egentlig aldri hatt noe spesielt forhold til den musikken, så det... Alan Arkin, Tony Bennett, Sinead O'Connor, det tror jeg faktisk er den som gikk mest inn på meg. Ja. Mm. Litt fordi jeg så den dokumentaren, vet du, og så synes jeg det var så sterkt. Ja, det er det jo. Det er jo en veldig bra dokumentar. Angus Cloud. Han gikk mest inn på det. Det er sant. Han hadde jeg glemt. Nei, nei, Asken var så veldig... Så jeg, det var bare veldig trist, fordi hele den historien er veldig trist. Han tok jo livet av seg rett etter at han mistet, var det broren hans eller bestekompisen som døde, og så døde han rett etterpå, og så er det bare utrolig trist. Det er liksom, det går inn på meg selvfølgelig, sånne type ting. Eddie Scholar, Michael Gambon, Stephen Eccles, han er det. Han tror at noe for, jeg vet ikke om det er, han tror at det er liksom, hvem er det? Harald Tusberg. Burde jo ha brydd meg, for han var jo en stor del av min barndom. Alt hvem er det? Barnetv. Ah. Men... Nei, i forhold til. Jeg tror jeg, det er liksom... Men det er for lenge siden, så jeg liksom bryr meg så veldig nå. Ja, Matthew Perry. Sam Summers. Mm. Yngvar Numme, han døde vel på tampen over. Ja, ja. Shane McGowan. Mm. Ole Paus, han er jo en av de jeg føler jeg hadde et forhold til. Jeg synes det var litt trist, men det er liksom lenge siden jeg hadde et forhold til han. Det er liksom tilbake på 90-tallet, når vi drev med Tenzing-kor og fremførte en musikal av han, og veldig kjent med sangene hans i den tiden. Men... Elsa Lystad, ja. Det er det noe nettopp. De nevnte ikke... Jeg tror det er litt sånn, også fordi at mange av de som kjente som er døde nå, er jo folk som er av en høyere alder, da. Som på en måte ikke er så unaturlig at de er døde. Og da kanskje fra en type generasjon som ikke er så meg bekjent. Ikke mennesker som jeg har noe forhold til, og da er det klart at da er det jo ikke, da er det jo ikke noe som går så veldig inn på meg. Jeg tenkte på en tidligere, tenkte de kom vel til den, men så kom de aldri til den, og så kom de ikke på hvem det var. Ja. Det var en til som jeg brydde meg om som døde. Nei. Nei, jeg tror den Sinead O'Connor var kanskje den jeg synes var kjipest. Mm. Nei, det var kanskje det jeg tenkte på, at QBD skriver Jon Hustad uten tvil. Ja, jeg var jo ikke noen fan av Jon Hustad. Jeg synes jo han var en ganske stor fjort. Det vil si, jeg hadde sånn forhold til han der jeg var en 15... år siden eller et eller annet, så leste jeg en del ting av han, og så syntes jeg han var egentlig veldig kul. Hvem er det? Skribent, forfatter, var med i TV-programmet en gang i tiden, som hadde aldri ble noen stor suksess, noen debattgreier eller. Men han var jo, han er jo i den der høyre siden som er den ekstremt kyniske, kapitalistiske høyresiden, som ikke jeg er så veldig mye sans for. Han var i det minste ærlig om det. Han var en sånn person som sa han var for innvandring hvis det bare gjorde at, hvis det lønte seg økonomisk, men hvis ikke det lønte seg økonomisk, så var han mot det. Så
For faen handler det bare om kan Norge tjene på dette eller ikke. Det er liksom ikke noe om menneske eller humanisme eller det å hjelpe andre selv om det kanskje koster dere noe. Det var liksom kun penger det gikk på for han. Mm. Rent politisk synes jeg han var ganske grusom. Men folk som kjenner han sier han var veldig snill og alt mulig, så det kan godt være. Jeg kjente han ikke personlig, men jeg er jo blogger om han og kritiserte han i bloggen min, for han skrev en del idiotiske ting. Han skrev en gang et eller annet om et eller annet kosthold, diet, ernæring, et eller annet der, som han var bare helt på jordet, så han måtte kritisere han for. Tilgi meg nå. Jeg må kle av meg litt, faktisk, fordi det er så varmt her. Jeg er såpass lur at jeg har to lag, holdt jeg på siden. Harry Belafonte har skapt et uttrykk av en norsk komiker. Hvem da? Da tikk på det Fleksnes. Der jo. Har du, hæ? Daylight gone and you wanna go home. Men han har bare et sang. Skjønner du ikke? Nei, det er for ung. Fleksnes er jeg jo kjempefan av. Jeg elsker jo Fleksnes. Jeg vet ikke om det er sant, men det var det første du slo meg. Jeg vet ikke hvem Harry Bella har ikke noe forhold til. Men sangen begynner jo med det er en sang? Åja, sånn ja. Okay. Og Fleksnes er jo det, så ja. Kanskje det er det. Det kan jo hende. Både Yngva Numme og Elsa Lystad var trist, men de var jo i gåse ved riktig alder. Michael Gambon spilte Dumbledore i noen av Harry Potter-filmene. Jeg har faktisk ikke sett Harry Potter-filmen. Harry Potter-filmene? Nei, det er ikke min greie. Og på dødsfall, Gypsy Blanchard slapp ut av fengsel. Ja, det så jeg. Ja, det så jeg. Det var endelig godt. Var det egentlig det? Ja. Ja. Så vi konkluderte det i episoden her, at hun trengte ikke å... Hun måtte jo straffes på et eller annet vis, men hun trengte jo ikke å... Ja, nei, mora hennes var jo definitivt å være en henhold, til å si, men... Hun kunne ha løst det på andre måter enn å drepe mora, men... Hun tror jo sånn, de må jo straffes for dem. Blir Trump valgt til president i 2024? Og jeg gleder meg så til valget i USA, det blir så gøy. Da skal jeg sitte oppe og følge med... Jeg skjønner jo det veldig godt. Det er jo, selvfølgelig er det spennende, og det er jo en ting man på en måte må følge med på. Men fy faen som jeg gruer meg, altså, for det er et så... Ja. Det er jo et så helvete med den mannen. Altså, jeg blir så sinnet og deprimert, og enda mer dystopisk enn jeg er fra før. Bare jeg ser trynet på den jævla mannen der. At det... Men ja, nei, jeg vet ikke. Jeg er jo alltid pessimistisk når det gjelder han og det greiene der. Og det, han slipper alltid unna med all driten han gjør. Men det at nå både Colorado og Ohio... den andre staten. Så nå hadde, uansett, som hadde ekskludert Maine. Han. Hæ? Maine. Maine? Var det en hel stat? Ja, som hadde ekskludert han fra å stå på balloten for neste års valg. Og jeg tenker jo at det i seg selv trenger jo ikke bety at han ikke får være med eller ikke vinner. Men jeg håper jo at det kanskje nå er en trend. At nå kanskje er flere stater også som tør å slenge seg på den trenden og si nei, vet du hva, vi vil faktisk ikke at denne mannen her skal kunne stemmes på. Men det er så utrolig komplisert også, det der valgsystemet i USA. Det er så mye greier. Jeg tør ikke å håpe på noen ting når det gjelder Trump, altså. Nå skal jeg skrive slik det er nå. USA har jo en mann som burde være på et gammel hjem. De er gamle, men det er jo hvis de husker på at Trump er to-tre år yngre enn Biden. Ja. Så hvis Trump blir valgt nå, så er han jo eldre enn det Biden var da han ble valgt sist. Så det
Det er ikke noe argument mot Biden, sånn sett. Ja, det blir ikke så, jeg tror, han vel 77, ikke det, Trump? Biden 80? Han vel, ja. Ja, så det vel, ja. Noen få år. Faen, altså. Gamle, hvite menn. Men apropos det som Karoline spør om, hvordan vil dere oppsummere 2023, og har dere noen håp, mål og ønsker? Jeg tenkte, vi har 40 spørsmål her. Åh! Åh, altså, så jeg skal ikke få se. Ja, nice. 40 spørsmål som jeg så noen delte på Twitter, som faktisk ligger i GitHub av alle plasser, oversatt til utallige språk, blant annet norsk. Men det er nordmann som er... Nei, det er det ikke. Så det er ikke norske spørsmål, men de er oversatt til norsk. Ole Petter må ha kommentert Biden med hjerte. Ja, ja Maine, ja, heller rett. Colorado og Maine. Hvorfor? Ja, åja. Ja, ok. Nei, ja. Jeg tenker disse spørsmålene fort. Ja, stegeren ja. Må ikke svare. Hvis ikke må vi ta det så fort? Er ikke det en grei ting å gjøre på en nyttårsstream? Nei, men hvis du bruker ett minutt per spørsmål, så begge to, så har vi jo fortsatt brukt tre timer. Altså, vi har en stund på oss fortsatt. Time to kill. Hva gjorde du i år som du aldri hadde gjort før? Oi. Hva gjorde jeg i år som jeg aldri hadde gjort før? Jeg har vært hos en dermatolog. Det har jeg ikke vært før. Jeg lover for alle dere som ser på å svare, så bare skriv i chatten hvis dere får lyst til å svare. Kanskje med spørsmål, da, så vi vet hva dere svarer på. Men, Skriv nummer. Spørsmål nummer 1. Hva gjorde du i år som du aldri hadde gjort før? Altså 2023, ikke det første gang du har gjort noe i år? Jeg har gjort noe for første gang i år. Mange små ting selvfølgelig, men jeg har gjort noe markant. Nei. Herregud, det så dårlig hukommelse. Jeg glemmer det hver gang jeg skal ta sånne her quiz-greier. Sånn, med den rabba hukommelsen jeg har, så er jo ikke det noe gøy. Helt tatt. Men hva har jeg i løpet av 2023? Jeg har bodd i Bjørvika, da. Det har jeg ikke gjort før. Hva har vi gjort i år, egentlig? Jeg har gått med gatefotografer for første gang i mitt liv. Gjennom Oslo flere ganger. Jeg vet ikke om det er noe som jeg har gjort, altså som jeg ikke har gjort før. Altså for første gang, jeg tenker liksom, hva er det jeg har gjort i år som på en måte som skiller seg ut litt? Jeg tenker liksom på når jeg satt på scenen under Stigma-dagen og sånn, men det liksom, jeg har jo stått på en scene før. Jeg har jo vært med på sånne ting før, bare ikke i år, på en måte. Nei, jeg vet ikke om jeg kommer på noe spesielt, ja. Ja, så blander jeg jo det sånne ting som gjorde det i år, eller var det i fjor, liksom? Nei, jeg vet ikke, men hvis dere svarer på spørsmål, så husk å skrive nummeret. Marlin sier reist mye alene. Men skriv et ettall først. Så dere svarer på det. Nummer to. Spørsmål to. Holdt du nyttårsforsettene dine? Jeg har aldri nyttårsforsett. Jeg hadde noe spesielt. Men dere kan svare hvis dere vil, men da må dere skrive hva de var. Nummer tre, har noen som står deg nær født? I år? Mm. Ja, nei. Kommer heller ikke på noen. Fire, har noen som står deg nær dødd? Nei. Nei. Oi! Det er jo litt dårlig gjort å si. Jeg mistet jo mormoren min, men... Ja, nei, men som besøksvenn, det er sant. Jeg har jo vært på Ila. Det, takk, Linn Mari. Det er godt folk hører på podcasten min, så de vet hva jeg driver med. Fordi jeg har vært besøksvenn, og altså fått tilgang på å komme på besøk på Ila. Og det,
er jo faktisk litt spesielt, for jeg tenker at det er jo ikke sånn som alle, hvem som helst, gjør i sitt liv. Det å liksom få tilgang i en høysikkerhetsanstalt og komme seg gjennom inn der, det er jo spesielt. Jeg synes det er så sikkert at ikke du kan blogge om det. Ja, jeg skulle gjerne, det skulle jeg gjerne gjort. Jeg fikk lov å ha med mobilen inn en gang. Altså, det hadde vært, det var spennende, men det er sant. Jeg har vært på Ila. Erik Vilmer skal gjenta spørsmål 2-4. Nummer 2, holdt du nyttårsforsettene dine? Nummer 3, har noen som står deg nær født? Nummer 4, har noen som står deg nær dødd? Jeg er jo så redd for den med dødsfall, for det er sånn, plutselig så er det noen som har stått meg nær som er dødd, så jeg bare glemte det vekk, for det er typisk meg. Jeg tror ikke. Nei, jeg tror ikke det. Nummer 5, hvilke byer, fylker, land besøkte du? Ta land da, først og fremst, for vi har jo knapt reist. Vi har, pandemien, så... vi har jo ikke vært utenlands i år. Jeg var i England, jeg var i London. Ah ja, det var vi. Vi var i England. Ja, vi har faktisk vært i utlandet i år. Det er jo faktisk lenge siden vi har vært i utlandet. Jeg besøkte andre byer, jeg var i Bergen i år. Nei. Jeg kom ikke på noen andre plass jeg var. Veldig lite reising for tiden. Bli en del nå i 2024 da, for min del. 6. Hva vil du gjerne ha neste år som du manglet i år? Lykken! God psykisk helse. Ja, jeg vil ha masse penger. Ja, masse penger, og det, ja, det vil jeg ha. Jeg har ikke noe morsomme svar på det da. Hva jeg vil ha neste år, jeg har lyst på mål og mening i livet mitt. Det har jeg lyst på. Jeg har jo lyst på masse inspirasjon, eller masse motivasjon til å få gjort ting. Jeg vet hva jeg faktisk genuint har veldig lyst på da, som hadde vært veldig deilig, det er om vi kunne fått en ordentlig reise. Gjerne at den... Alt går ned til penger da. Hvis du får litt penger, så gjør ting så mye lettere. Men hadde jeg hatt penger, så hadde jeg en ønsket at vi tok en reise til Tokyo eller noe sånt igjen. Men jeg hadde jo hatt lyst til å ha hatt råd til å ta en reise alene, der jeg bare kunne fotografere for meg selv. Enten til Island eller en eller annen interessant by der jeg bare kunne gå til. For en gang jeg gjenger med andre folk, så er det egentlig håpløst, for da klarer jeg ikke å stoppe opp og bruke den tid jeg trenger, liksom. Ja, det er bare at du kan ikke dra liksom typ til Island, og så regne med at du skal bare få dra dit uten meg. Nei. Men jeg kan reise til Island, og så kan du eller du og meg eller et eller annet bare henge i Reykjavik, og så kan jeg bare kjøre rundt for meg. Ja, men, ja, altså, det er akkurat det med at du skal kjøre rundt, da blir det litt vanskelig. Men jeg tenkte sånn, det går jo absolutt an at vi hadde reist et sted. Altså, som du sier, hvis vi hadde hatt med Maja for eksempel, at jeg og Maja dro sammen med deg, og så hadde vi en innstilling om at, ok, pappa er på fototur, vi kommer til å være mest sammen, jeg og Maja, og vi gjør litt sånne ting for oss selv, og så kan du få gjøre litt ting for deg selv. Altså, det er jo ikke mulig å få til det. Så, det er ikke mulig. Erik har mange svar. 2, nei. Han holdt ikke nytt av så sett han sine. 3 og 4, med fødsel og død. Nei, bortsett fra en gammel onkel som døde. 5, Reykjavik. 6, vil ha doktorgraden og en ny fast jobb. Litt mer ambisiøst enn det med. Bittelitt. Malin skriver nære relasjoner, men du må skrive nummeret, Malin. Jeg vet ikke hva det er svar på, men det er kanskje hva du vil ha neste år som du mangler i år. Ja. Nære relasjoner. Ja, men det er jo en veldig fin ting å ønske seg, må jeg si. Jeg er jo nå midt i en litt spennende prosess hvor jeg driver og slutter på medisiner. Som jo vil si at det potensielt kan bli et litt spennende år. Det kan gå alle veier. Ja, så jeg er jo litt spent på det. Hvordan det blir, liksom. Livet uten medisiner. Det er jo noen 4 år siden jeg har vært uten medisiner sist. Så det blir jo spennende. Det har skjedd ganske mye på de 4 årene. Og så er jeg jo flyttet nå tilbake hit til Vennesla. Nå er det liksom slutt på Oslo-leilighet og ikke noe hybel eller noen ting i Oslo.
Store omveltninger. Så det er jo liksom, altså, så jeg har jo veldig lyst til å finne på noe her i Vennesla. Jeg har lyst til å finne noe som kan gi meg noe skikkelig inspirasjon. Jeg har lyst til å få en eller annen idé, eller få et eller annet til, altså på en måte som kan vekke litt sånn, åh, kult, engasjement i meg. Ja. Vi får se hva det blir til. Og en ting som jeg vil ha neste år, som jeg mangler i år, er jo et prosjekt å jobbe med, og det vet jeg jo at jeg får, for jeg skal jo lage denne fotobogen om Dag Sørås. Ja. Det blir jo mitt store høydepunkt neste år, det er jo å publisere en ny bok. Mm. Forhåpentligvis funker. Erik vil jeg jo ha inn og feire neste jul med. Ja, det håper jeg du får, Erik. Jonathan svarer på nummer 5. Jeg var vel innom alle landets fylker i år, faktisk. Tror ikke jeg tør å liste opp kommuner. Yes. Det er ganske heftig. Da lurer jeg veldig på hvorfor det. Hva som er greia. Er det en jobb man har da, som gjør at man reiser mye? Eller er det, hva er det? Det skjer jo. Jeg prøver å tenke, jeg føler jo jeg har reist i år, men jeg kom ikke på en eneste plass. Det er liksom en følelse at jeg var i Tromsø eller et eller annet en eller annen gang i år. Hvor føler jeg det? Jo, jeg reiste jo opp på den der, hva er det i år da? Jeg var på den landskonferansen til lokalaviser. Hvor var det hen? Var ikke det i Tromsø eller noe? Jeg tror det. Så jeg tror jeg var i Tromsø en gang tidligere i år. Men, ja, det var vel i vinter, altså tidlig på året en gang, ikke? Ja, i mars jeg eller... Tror det, ja. Ganske tidlig på året. Ja, da, ja, det er sant. Da har det vel vært en tur. Ja. Lite reising i år, men jeg hadde jo perioder for noen år siden når jeg turnerte med foredrag og sånn, da var jeg jo i alle landets fylke, alt og så i hele tiden. Mm. Pierre var i Hemsedal og en del andre norske steder denne sommeren, oppe på Stegastein i Ørland, med vy over Ørlandsfjorden, 600 meter. To bilder, selv om det er turistbilder, turistfoto. Mm. Kult. Og i mai er det Lofoten som gjelder. Ja. Jonathan reiste over hele landet fordi det var jobb, men prøver å løpe rundt og få med meg til sightseeing rundt omkring, jobber som landmåler. Mm. Hva gjør en landmåler, lurer jeg på det? Det tror jeg ikke er et yrke jeg vet noen ting om. Var du i Sortland, spør Karline. Nå vet jeg ikke om hun spør meg, eller om hun spør... Spør Jonathan, da? Ja. Hvis Jonathan har vært rundt i hele landet, så har han kanskje vært på Sortland? Jeg var i Sortland i fjor. Var det ikke det? Jeg har holdt et foredrag der, eller var det i forfjor? Ja, det var det. Men ikke i år. Spørsmål nummer 7. Hvilken eller hvilke datoer eller hvilken dato fra dette året vil bli forbli etset inn i minnet ditt? Og hvorfor? Det har jo ikke vært et begivenhetsrikt år. Og for min del så... Kom ikke på noen spesielle store ting som skjedde. Dato? Ikke for min del. Men det er 5-årsjubileum 1. desember. Men hvis noen andre vil svare på det, så kan de forklare hvilken dato og hvorfor på spørsmål nummer 7, 7, 8. Hva var din største prestasjon i året? Største prestasjon? Å, det er så flaut, for da bare avslører jeg hvor udugelig jeg er med en gang. Jeg tror at min største prestasjon... Har jeg prestert noe som helst i år? Du var på besøksvenn. Du har vært på paneldebatt. Ja. Det er jo ikke veldig store prestasjoner i mine øyne. Det er mer enn ganske mange andre gjør det. Ja, men med tanke på hva alle andre, de fleste andre mennesker gjør på en daglig basis, tenker jeg at da er ikke det så. Men hva er det gjort for noe?
Nei, jeg tror ikke jeg har prestert noe i år, men jeg håper jo neste år skal bli en prestasjon hvis jeg får gitt ut den boken. Mm. Du har år, prestert så... å ta veldig mange gode fotoer. Men jeg har blogget igjen i år, tampen av året, og da hadde jeg faktisk ikke blogget siden 2022. Så det er en stor prestasjon å ha fått ut noen nye bloggposter. Ja. Malin er noen svar på nummer 7, 21. 22. oktober, National Portrait Gallery. Det høres veldig kult ut. Vet ikke helt hva det innebærer. Har du malt noe? Har du tegnet noe? Har du vært utstilt? Fortell gjerne. Og nummer 8, psykologisk behandling. Og den største prestasjonen i året. Bra. Ja, men det er en god ting. Det er veldig bra. Jonathan sier til Karolina at han var i Sortland 2 ganger. Jeg driver stort sett med laserscanning, enten før prosjektering av nye ting, som kontroll av pågående prosjekter, eller som dokumentasjon. Litt av hvert, altså. Yes. Også, det er altså så mye rare, forskjellige yrker som folk driver med, som jeg bare har. Det er noen ting som jeg ikke visste at var en greie engang. Det er så gøy. Jeg debatterte Dan B. Choi på Dagsnytt 18. Var det i år, det? Eller var det i fjor? Nei, det husker jeg ikke om var i år. Det husker jeg ikke. Det var en prestasjon, for da var jeg så nervøs. Det var alt for lenge siden jeg hadde vært på et eller annet TV-greie. Altså. Men jeg følte det gikk bra, da. Så. Anarkist dyrker frem mange flotte grønnsaker i år. Det er en fin... Kommentere den du skrev først, da. Den du trykket på først. Sa jeg ikke det? Skrev en artikkel i Dagsavisen. Ja, jeg fikk ikke. Sorry. Det er jo bra. 8. Når Erik Porte får publisert mer enn 10 vitenskapelige artikler internasjonalt, det var overhovedet ikke bare min fortjeneste, så klart. Mm-hmm. Nei, det er jo ingenting. Det gjør jeg jo med før frokost hver dag. Nei, det er jo imponerende. Bra, flinke folk, altså. Veldig flinke folk. Kinky Koala sin siste prestasjon i år er å få til et halvt skoleår der jeg må stå opp klokka 6 hver dag, uten alt for mye fravær. Og så blir jeg ferdig med nesten 3 års gruppeterapi. Satan. Det er bra, altså. Karoline er blitt mer fysisk aktiv. Yay. Ja, det er bra. Vi har imponerende seere her. Flinke folk. Jeg går videre til nummer 9. Hva var din største fiasko? Jeg prøver å liksom åpne bildeappen min for å kanskje at det vekker noen sånne minner her nå. Største fiasko? Jeg tror kanskje min største fiasko, som jeg føler på at har vært en sånn nedtur. Nei, det er egentlig to ting. Yes, det er klart for deg. Ja, sånne ting kommer veldig fort når jeg snakker om negative ting. Da kommer det på bånd. Neida, men jeg føler jo at det var en fiasko å måtte si opp leiligheten i Oslo og flytte tilbake igjen etter et år. Det føltes jo ganske pinlig. Ikke at det er noe vi kan noe for, sånn er det bare, og det er helt greit det, liksom. Situasjonen kunne vært veldig mye verre, men det er klart det føles jo ut som en fail når du liksom har skaffet en leilighet og, som vi var så fornøyd med og som vi likte så godt, og så sånn fuck nei, nå går ikke det mer, og så måtte vi si opp den, og så ja, det var kjipt, det føltes som en nedtur, og så var det det at jeg måtte si meg ferdig med den ene podcasten vår. Virkelig grusomt. Det også føltes som en nedtur, det å kjenne at det går ikke, det klarer jeg rett og slett ikke mer. Det føltes veldig kjipt for min del å ikke klare den lenger. Og måtte liksom kaste inn håndkleet og si at sorry, den der, dette nå, det klarer jeg ikke mer, nå orker jeg ikke den der mer. Det er jo kjipt. Også fordi at det er ikke bare min ting, det var liksom noe vi gjorde sammen, så da føler jeg at det er liksom kjipt noe for deg også, og det, ja, den kjente jeg på. Det synes jeg var kjipt. Jeg tror det var verdt det. Jeg kjenner på det ettertid at det var litt deilig å slippe av det hengende over seg. Ja, og jeg kjenner jo på det etterpå at det var riktig for meg å si stopp. Fordi
altså det var en grunn til at jeg følte på det jeg gjorde. Det ble for mye press, og det ble for mye dårlig samvittighet, og det ble for mye angst. Og... Ja, synd, for det er eneste podcasten der vi faktisk hadde litt lyttere, og det faktisk var noe inntekter på. Det var jo et økonomisk tab å avslutte det. Ja, og det var jo, det, alt det gjorde jo det at det ble vanskeligere også, å liksom ta den beslutningen og si at sorry, nå klarer jeg ikke mer, fordi det, det var såpass, ja. Så den kjenner jeg på. Skal jeg ikke være beskyldt for å bli fanget av audience capture? Hæ? Gi opp den ene tingen som faktisk var en suksess. Ja, ja, jeg tror du leste noe jeg nå ser med også. Ja, nei, det... Men ni Marlin sier jo bare på Morten Krogvold, det var den siste fjerskoen det, Morten Krogvold workshop, alt for hardt for meg. Hva er det? Hvem er det? Fotograf. Da regner jeg med at det er jo skrevet på nummer 7 med National Portrait Gallery. Jeg har to kanskje vært utstilt der med et bilde, i så fall er det kult. Ja. At det er foto. Men jeg har hørt rykte om at Morten Krogvold er, hvis nok, han er jo ikke av Norges kanskje mest kjente fotograf. Hvorfor har ikke jeg hørt det navnet for det? Merkelig. Ja, ok. Jeg kjenner sikkert igjen hvis jeg googler den. Men ja, ok, workshop som var for hardt, det skjønner jeg at føles kjipt. Det er Trine, er det ikke? Åja, jo. Jeg har bare hørt at andre som var på workshop med han, så er han jo helt jævlig. Så det er kanskje ikke så rart at det var for hardt for deg, for han er brutal, visst nok. Wow. Så det er sånn som aldri, det er sikkert, du er riktig type til det, så er det sikkert veldig lærerikt, for han er jo utvilsomt ekstremt dyktig. Men jeg tror jeg er sånn som heller ikke hadde taklet det. Jeg takler ikke når det blir for Nei, altså sånn workshop og sånne ting, det er krevende for meg også, skal bli med på noe sånt nå. Uansett egentlig hva slags tema der, det er liksom... Ole Petter hadde planer om å bli mer sosial i år, det fikk han ikke til. Mm. Det kan jeg vel egentlig si meg enig i, min egen del også. Og for meg så er jo, når det gjelder største fiasko, så er det jo litt sånn, jeg føler som at hver dag er en fiasko, for det er så mye jeg har lyst til å gjøre. Men jeg klarer aldri å finne selvtilliten og føle at jeg er god nok til å få det gjort, så det er mitt mål for 2024. Det er jo at jeg skal klare å gjøre flere ting. Jonathan Sundt var enig i det med å være mindre eller ikke bli mer sosial. Karline traff om den ingen venner eller familie gjør, det er kanskje en fiasko. Ja, det kommer jo helt an på. I hvert fall ikke selvforskyldt hvis det er både helse og flyrestriksjoner og alt det. Ja, og så kommer det jo helt an på avstand. Om det er noe du faktisk har et mål om å treffe dem mer i det hele tatt. Jeg kan ikke si at det er et mål for min del å liksom være mer sammen med familien min. Det er liksom... Nummer 10. Hvilke andre vanskeligheter møtte du? Skal jeg ramse på alt? Jeg møtte meg selv. Hver dag. Jeg synes 2023 har vært et greit år. Det har ikke vært et av de verste årene. Det har heller ikke vært et av de beste. Men jeg synes jo jeg sitter ikke igjen med et sånt inntrykk av at åh, fy faen, 2023 var helt forferdelig jævlig. For det har jeg jo hatt før noen ganger. Så jeg tenker jo at det er jo en god ting. Det har vært ting i år som har vært vanskelig, det er det ikke noe tvil om. Men jeg må si at jeg tross alt har hatt verre år enn 2023. 2023 var et veldig middelmådig år. Det er liksom ingen store nedturer, ingen store oppturer. Nei, jeg synes det har vært fint å... Altså, ja, altså vanskeligheter jeg har møtt, det er jo... Altså, Jesus. Vanskeligheter for meg er bare motivasjon. Det er jo i forbindelse med jobb og alt mulig sånn. Det er liksom... Jeg føler jeg trenger at noe skjer i livet mitt, noe nytt, spennende. Men derfor den fotoprosjektet kan være litt opptur. Ja, absolutt. Det å blogge litt igjen og sparke meg selv i røv.
Jeg vet liksom, det året her for min del har dreid seg ganske mye om dette med å jobbe med NAV. Den søknaden om uføretrygd og sånne ting som jeg driver og styrer med. Og egentlig på en måte først en stund hvor jeg på en måte skulle komme litt på plass med ting i Oslo. Med lege og psykolog og DPS og alt mulig. Og så har det... Ja, altså den psykologen jeg har hatt på DPS i år har jo vært helt... Det har vært en ubrukelig relasjon, for å si det sånn. Så jeg har jo ikke kommet videre med det. Så der var det litt sånn på stedebil. Jeg har fått gjort ganske mye i forhold til NAV og papirer og sånne ting, føler jeg. Det har kanskje kommet litt... litt lenger, men det er jo en prosess som tar så forbannet lang tid. Og så er det har det vært vanskelig for meg med å lage ting. Det har vært vanskelig for meg i år. Det å lage podcast eller det å lage YouTube-videoer og sånne ting, det har vært vanskelig. Det der å produsere og lage ting kreativt har vært vanskelig for meg. Det håper jeg jo at jeg kan bli flinkere til neste år. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal få det til, men nei. Men jeg håper jo det. Malin hadde ikke stilt ut, men hadde besøkt dette galleriet. Det var stor tro, så det er jo bra. Ja. Så takk for validering av at Morten Krogvold Workshop var hardt. Følte meg veldig alene om det. Ja. Ja, da er det tydeligvis ikke bare deg, Malin. Dungeon Synth and Ambient Music. Min største prestasjon var å kjøre hele veien fra Oslo til Førde med tre bråkete barn i baksetet. Den største fiaskoen var å få fartsbot på mange tusen når vi kom hjem igjen. Å, nei! Lill Harriet sier at magen min har sluttet å fungere uten at helsevesenet har trodd på meg. Nå har jeg en undersøkelse 10. januar som kommer til å avdekke en del, men 2023 har vært grusomt. Håper neste blir bedre. Oi. Ja, det er forferdelig. Man går med sånne helseplager lenge. Ja, da håper jeg virkelig dere finner ut av det i 2024. Startet dere opp med dialogisk igjen i år. Det var en opptur for meg i alle fall. Startet vel teknisk sett i fjor. Men det er jo bare våre sånn en episode hver 3. eller 4. måned. Eller. Ja, men det er jo ikke noe... Det er kanskje et mål for 2024, det å prøve å dra med meg dag på litt hyppigere podcaster. Kanskje jeg må dra med mikrofonen på turné, og så kan vi spille inn. Karoline minner oss på at vi lagde nettbutikk. Ja. Ja, altså, og det er faktisk, det hadde jeg jo selvfølgelig glemt, men det er, det synes jeg jo var veldig kult, å kunne... Jeg synes vi ikke selger noen ting, men koste mer å betale lisenser for den nettbutikken enn det vi kjenner. Ja, altså jeg betaler ikke noe for min da. Det var jo en grunn til at jeg valgte en nettbutikkløsning som ikke kostet meg noen ting, fordi jeg hadde ingen forventninger om å selge noen ting. Og det gjør jeg for så vidt ikke heller, men jeg synes det er kjempegøy å lage ting som jeg liker. Obviously, jeg liker å lage ting, jeg liker å være kreativ, men det å kunne liksom da designe noe på et klesplagg og da på en måte få det i posten og kunne bruke det etterpå, det var veldig kult. Det var en kul opplevelse. Det var det. Nummer 11. Led du av sykdom eller skade? Jeg fikk jo gallesteins gallebærebetennelse og måtte fjerne gallebæren. Var det i år? Det var i januar i år. Oi, ja, det var i januar. Havnet på sykehus i uke. Ja, det var ikke gøy. Men ellers så er det jo ikke bare noe dramatikk rundt helse. For min del. Nei, det har du vel ikke. Du har vært ganske frisk. Jeg er stort sett det, føler jeg. Ja. Synes jo det. Jeg sier alltid det, men det er fordi jeg ekskluderer alle gangene jeg havner på sykehuset med neseblødninger og jo, men, nei, andregradsforbrenninger men du, og diverse sånt. Det er jo ikke så lenge du har vært sammen med meg, alt jeg på å si. Det har jo vært lenge siden. Har jeg hatt noen sånne... Sykdom eller skade? Er det noe vits en gang? Nei, ikke noe spesielt. Same as usual. Ja, same. Hva var det beste du kjøpte? Det er nummer 12.
mellomtid kan jeg si at Lill Harriet sier min største prestasjon har vært å lage et miniatyrrom med møbler og juletre og alt mulig rart. Ja, nice. Kult. Beste du kjøpte i 2023? Måne kamerautstyr jeg kjøpte. Du, ja. A7R5-en med kanskje... Om jeg har kjøpt noen sånn veldig bra ting. Du kjøpt noen tatueringer du er fornøyd med. Jo. Er det å kjøpe? Jo, jo, for så vidt. Ja, ok. Hvis vi kan si det da, så har jeg jo det. Hvis vi kan regne tatueringer. Jeg tenker jo ikke på det som en ting jeg har kjøpt, men jeg har jo betalt for det. Det er jo kunst på en måte som jeg har kjøpt, så jo. Da er det i så fall ansiktstatueringen min da. Den... Ja, det gjorde det. Ja. Tror du ble født med den? Ja. Pia Simonsen har fått artrose i hofta i år. Det er jo gøy. Ole Petter kjøpte seg en ny MacBook Air. Malin kjøpte seg kamera og MacBook. Nice. Alle gode kjøp, etter min mening. Ja. Lill Harriet trøstekjøp til hele året. Jeg kan ikke velge ut en ting, det går bare ikke. Kanskje printer med blekktank. Og Per sitt beste kjøp var artrose i hofta. Sykdom eller skade. Nummer 13. Spørsmål 13. Hvem sin oppførsel fortjente feiring? Hvem sin oppførsel fortjente feiring? Det var et spesig spørsmål. Det var et veldig spesig spørsmål. Hæ? Jeg tror ikke jeg har noe svar på det. Av alle mennesker på jorda, liksom? Det må være noen i din omgangskrets. Noen du kjenner. Nei, det er ingen som oppfører seg bra i år. Nei, jeg kan ikke komme på det. Pierre kjøpte et antall leiebiler, som teknisk sett er å leie. Vi reiser til Norge og andre steder. Linn-Marie, eller hva hun sier. Jeg har kjøpt en ordentlig platespiller. Nå kan jeg ha god musikkopplevelse i stua. 13 Moxnes. Hvem sin oppførsel fortjente feiring? Skal vi feire Moxnes? Hvor stjeler? Altså, hvis du vil spinne det til noe positivt, så vil jeg jo si at det var jo veldig... Veldig prisverdig at han kom ut etterpå og sa at han har vært syk lenge og at dette var et stort problem for han og at nå skulle han steppe bort og trengte hjelp. Det er jo en god ting. Det er jo ikke alle som tør å stå frem og si at jeg er syk og trenger hjelp. Det er jo, så det kan jo absolutt feires, men det var liksom ikke det første jeg tenkte på. 14. Hvem sin oppførsel gjorde deg forferdet eller forskrekket, Moxnes? Tror Lill Harriet mener 13, for om 14 leste jeg akkurat, men på 13, Marie Sneve Martinussen, eller hos Neve, som pappa kaller henne, tydelig og klar og kjempeflink. Hva er det? Før du sikkert visste, sikkert en politiker eller et eller annet. Åh, jeg har hørt en navn, jeg husker ikke hva. Eller et navn med det der samme greien i nord. Åh, ja. Ja, ja. Da er jeg med. Ja. Nei, rødt. Politiker. Mm. Ok, jeg følger ikke med tydeligvis. Men 14, hvem sin oppførsel gjorde deg forferdet eller forskrekket? Per Simonsen sier Elon Musk, det er jo så det er godt. Ja, jeg skulle så si det. Jeg tror jeg må si Elon Musk, fordi at han blir bare verre. Jeg tror, det er litt sånn bare sånn, og det at han er blitt så jævlig. Og nå er det sånn, bare han åpner kjeften, så er det sånn, hva faen er det som skjer oppi det hodet hans? Altså, det har klikket helt for den mannen. At jeg har faktisk, helt opprinnelig, har blitt litt sjokkert over enten at han har vært så fjern hele tiden, men at bare ingen har sett det, eller at det går an å bli så fjern på så kort tid. Ja. Det er ganske utrolig. Erik henger litt etter, men han har kjøpt en ny iPhone. Mm.
de mener at Sindre Finne, så den som er sin oppførsel som har gjort dere mest forferda, forskrekka, eller han? Kinky Gala, mener Benjamin Netanyahu. Ja, men det er liksom likevel ikke, det er ikke så sjokkert, liksom. Det er, altså. Sindre Finne, Erna Solberg. Ja. Jeg synes, det er jo, jeg synes jo det er mer sjokkerende at sånne ting som Sindre Finnes og Erna Solberg-saken, da, at sånt noe skjer, og at de bare, tilsynelatende bare kommer unna med det, og at de er like godt likt etterpå, at de ikke har noen konsekvenser, egentlig. Det er egentlig det som gjør meg mest sjokkert. Ikke at det skjer. Jeg er jo mer sjokkert av Erna Solberg enn Sindre Finnes. Ja. Selv om det teknisk sett var han som gjorde noe. Jo, men altså. Dumt, men jeg føler jo det er hun som sitter på ansvaret, det er hun som er... Ja, og så synes jeg det er helt ikke tege ansvar for det som er skjedd. Idiotisk at hun sitter fortsatt med like mye støtte og like mye fans rundt omkring, så blir jeg helt sånn, ok, wow. Israel og Hamas, en haug med tankies på venstre side, er veldig skuffende. Mm. Den tror jeg ikke. Google det. Ok. Men når det gjelder Bo Martinussen, hun er ny leder i Rødt etter Moxnes. Det får man til å minne meg på at hvis jeg hadde blitt stoppet på gade og fått sånne spørsmål, sånn, hvem er det som er energiminister? Hvem er det som er... Jeg tror ikke jeg kunne nevnt den eneste minister. Nei. Før i tid så hadde jeg en ny oversikt over det, men nå føler jeg... Det er i hvert fall ikke etter den ministerkrisen som har vært. Nei, jeg føler det så mye utbytting og sånn. Og utbytte, nei, det var ikke sjans. Og så er det liksom ikke de markante personene. Før i tid føler jeg de satt lenge og hadde liksom, de var litt sånn synlige og tydelige. Nå føler jeg bare det er sånn random folk som har ministerposter i hytt og pine hver. En eller annen ungdom som nettopp er kommet ut for videregående. Så ja, du kan være minister for et eller annet. Sånn, ja, ok. Så sitter de halvannet år og så blir de byttet ut med noen andre. Ja, det er flaut. Det er sånn på grenser, jeg må tenke meg om hvem er det egentlig som er statsminister for tiden. Jeg liksom tenker i 3 sekunder, og så, ah, ok, ja. Jeg synes jo generelt regjeringen har vært ganske krise. Naboen som har høylytt sex hele tiden. Mm. Det vil jo være en opptur for min del. Å ha en nabo som har høylytt sex hele tiden? Jeg synes det er gøy. Gøy å høre folk har sex. Ja, det kommer litt an på. Om det er liksom til... Om det blir sånn som jeg opplever når folk naboen har fest og sånn. Når det blir sånn at det blir bare bråk og støy som bare er irriterende når jeg skal sove eller et eller annet. Da er det sånn, nei, da synes jeg ikke det er så gøy. Bare spiller det inn, og så spiller du tilbake igjen på høyre volum. Ja. Da sender de en lydmelding. Tonje Brenna, hva er det, Jan? Blant en eller annen minister for et eller annet. Ja. Vi går videre. 15. Hvor ble det meste av pengene dine av? Gikk til leilighet i Oslo. Ja. Ja, jeg tror det. Gjør jo det. Det var det som spiste opp prosentvis-messig mest av alle pengene vi hadde i fjor. Eller i år. Men hvis du skal se bort fra det da, men da er liksom pengene mine, det er gått på ganske hverdagslige ting, tror jeg. Kjøpe meg liksom småting jeg vil ha i hverdagen. Om det er å gå på de der små... Hei, vennen! Om det er et lite prosjekt jeg får om å gå og kjøpe meg en ny neglelakk eller en tegnebok, holdt jeg på å si, så er det liksom verdt å bruke de pengene på det, for da kommer jeg meg ut. Kafé, noe mat, for eksempel, nå spiser jo ikke jeg fryktelig mye mat, men jeg kjøper, det er jo ikke sånn at jeg passer på å kjøpe de billigste tingene, jeg har jo med sånn dilla på ting, så jeg kjøper liksom de tingene jeg vil ha. Kyla bruker jeg en del penger på. Jeg kjøper jo ting til Kyla, når hun trenger det, og ikke trenger det. Så kjøper jeg jo litt klær og sånn opp til, jeg vet ikke. Du ikke har brukt penger på noe veldig spennende? Nei, vi har jo brukt penger på sånne drittting i år. Ja, sånn reparasjon eller kars. Ja, og bilutgifter. Bildekk. Ja, sånn drittting som det. Sånne ordentlig sure regninger som er kommet. Det har vi brukt masse penger på. Lille Harriet har tatovert hele høyre armen og en god del på ryggen. Det ble ganske dyrt. Ja, det kan jeg. Nummer 16. Hva ble du virkelig, virkelig, virkelig begeistret for?
en har jeg blitt virkelig begeistret for å gjøre? Min nye tatuering i ansikt. Egentlig, liksom... Og jeg har tatuert hånda også i år. Det gjorde jeg i år. Jeg, det var oppfreshing, var ikke det? Primært. Nei, det er jo nytt. Ja. Nederste der. Alle nye tatueringer er alltid veldig begeistret, var ordet du så der. Begeistret. Karoline sier at de har brukt mye på veterinær i år. Ja, ja. Det er mest oppe, heldigvis. Jeg har hatt noen store utgifter på Kyla enda. Det kommer kanskje en dag. Ja, det ble jeg mest begeistret for i år, er kanskje min egen idé om å starte det fotoprosjektet neste ja, år. Ja, men det skjønner jeg. Ellers, det er jo jeg begeistret for på dine vei nå, det er jo sånn, det er kult. Du er begeistret for å fjerne av galleblær. Ja. Ellers så, begeistret, det er så veldig, men... Nummer 17. Hvilken sang vil alltid minne deg om i år? Nei. Det er ABC av Polyphia. I år? Mm. Den tar jeg meg rett tilbake til. Ja, vi hørte mye på den i mai, tror jeg. I vår. Hvis jeg setter den på YouTube, en reaction-video eller et eller annet sånt, så får jeg en flashback med den til sommeren okay. i år. Ja, da kan jeg si, men ja, hvis det er sant. Polyphia, egentlig, ja. Lille Harriet ble veldig, veldig begeistret over steampunk luftballongen på skulderen min og katten med hatt og alle de andre, men mest de to. Så bra. Pics, har du tid med hatt? Ja, det litt vanskelig å sende pics i en YouTube-chat. 18. Sammenlignet med denne tiden i fjor, er du gladere eller tristere? Tynnere eller fetere? Rikere eller fattigere? Jeg er jo definitivt fetere i hvert fall. Jeg har ikke veid meg nå på ganske fattigere, lenge. Fattigere, fetere. Gladere eller tristere? Fattigere? Er du ikke ganske det samme som i fjor? Nei, jeg har jo ingen penger igjen på noen kontor. Jeg har ikke noen sparepenger eller noen ting. Jeg har måttet skrape alt med de dumme utgiftene våre. Blitt feitere, men gladere eller tristere? Jeg vet egentlig ikke om jeg er noen gladere eller tristere enn i år. I fjor, mener jeg. Ikke direkte trist, men jeg er nok jo, jeg tror jeg... ikke spesielt happy. Jo, men hvis du tenker på denne tiden i fjor, så hadde vi jo akkurat fått den fete leiligheten i Oslo. Ja, da var du glad. Da tror jeg faktisk jeg var ganske glad. Jeg tror faktisk jeg er fetere, fattigere og tristere. Men det kan bare gå opp over i 24, så det er jo bra. Jeg håper det. Jeg sier at det var noen superbra år for min del. Men jeg husker ikke helt hva 2022 var, så jeg tar ikke si om jeg var tristere, men jeg vil, kanskje tror jeg er litt tristere i år. Tynner eller feter, det vet jeg faktisk ikke, for nå har jeg ikke tørt å veie meg på et par måneder. Jeg vil tippe det... Det var jo mye tynnere i sommer, så jeg har vel gått opp igjen nå. Jeg vet ikke hvordan det ligger an i forhold til i fjor. Rikere eller fattigere? Jeg føler vi har brukt opp alle pengene våre. Ja, jeg gjør det. Det er jo ikke noe penger igjen. Nå har vi helst grabba, men det kommer seg litt i januar når vi får tilbake depositum. Og... Ja, det gjør det. Da kommer det seg, og da blir det jo stabilisert litt igjen selvfølgelig. Men akkurat nå er det jo helt skrapa på grunn av alle de utgiftene med badet og alt mulig, så har det jo blitt helt tomt. Ja. Så akkurat nå så er det jo ikke så veldig stille. 19. Hva skulle du ønske du hadde gjort mer av? Og det er så mye. Ja. Mer videoer, mer blogging. Mer skriving generelt, tatt enda flere bilder, tørt å publisere flere bilder. Litt mer sosial, mer sex, mer horing, mer fyll, mer drugs. Mer fyll? Men jeg blir litt sånn, ja, hva skulle du ønske du hadde gjort mer av? Det er jo, mer av alt. Ja, men det er jo en god grunn til at jeg ikke har gjort mer av de tingene. Altså jeg føler i hvert fall at eller, det er jo egentlig ment å si at jeg har egentlig en liksom dårlig grunn for at jeg har utfordringer med min eget hode som gjør at jeg på en måte ikke klarer å gjøre så mye som jeg egentlig vil gjøre, mens du har jo i hvert fall hatt en
holdt jeg på å si, gyldig fravær i form av at du har jo faktisk gjort noe fornuftig. Du har jo en jobb. Du har jo fulltidsjobb. Så det å finne tid til å gjøre alt mulig annet i tillegg er jo på en måte... Jeg klarte jo det kunst, før. At du har klart... Ja, men jeg synes jo du klarer utrolig mye til å ha en fulltidsjobb, og så klarer du veldig mye i tillegg. Det er jo på en måte... Du klarer jo også sykt mye, liksom. Det skulle ønske jeg klarte mer. Jeg har jo ikke gjort så veldig mye av de tingene jeg har lyst til å gjøre. Jeg skulle gjerne ha mer kapasitet. Lille Harriet er blitt fattigere, tynnere, fordi magen fungerer ikke, men akkurat ligla, og litt sint også, og sover mye bedre. Sover bedre er jo bra. Hjelper det om vi kjøper en kaffe? Hjelper litt, så hjelper enda bedre hvis folk blir patrons, eller abonnerer på bloggen min, eller... Men alltid hyggelig med buymeacoffee.com/Civix. Kan dere kjøpe kaffe til meg? Virtuell kaffe, da. Linn Marie vil ha mer hanky pakke. Mente du hanky panky? Jeg håper det, for jeg helt enig med det. Det var alt for lite hanky panky i år. Jeg begynner å bli gammel når jeg har så mye hanky panky for meg, men jeg får hanky panky nok før jeg dør, eller blir impotent, eller noe sånt. Øyvind sier, jeg er omtrent like fet, litt fattigere, men definitivt gladere. Gladere fordi den feile sjefen definitivt er borte, og erstattet med en leder som faktisk skjønner hva ledelse er. Mm. Det kan ha veldig mye å si. Lill Harriet på nummer 19. Mer hobby og mer skriving, og jeg skulle ha lest noe. Jeg ser om jeg ikke har hatt konsentrasjon til å lese en eneste bok i år. Det har faktisk jeg gjort. Det er jo en prestasjon, det er sant. Ja, du leser jo mer enn meg. Det er jo faktisk en sånn ting som jeg... tidligere nå i voksen alder på en måte ikke har klart i det hele tatt å lese ut en hel bok, for at jeg har ikke den evnen til å fokusere og konsentrere meg nok, liksom i hyppig nok, også til å ikke glemme det jeg allerede har lest, altså til å lese en hel bok. Så, og det har jeg faktisk fått til. Jeg har faktisk lest et par bøker. Jeg husker ikke hvor mange bøker jeg har lest. Det er ikke fryktelig mange, men jeg har faktisk lest bøker. Og det er jo, det er faktisk like godt. Ja. Kristian sier vi har mer tomprat live i 2024. Ja, det kan du se. Det blir litt lettere av tomprat live, for 2023 var veldig preget av at jeg driver og pendler mellom Oslo og Vennesla, og veldig ofte var vekk og ikke hadde studio mitt tilgjengelig, og gadde ikke ha streamet for Oslo, liksom. Mm. Nå blir det jo mer permanent med studio igjen og sånn fremover, så det blir nok sannsynligvis mer tomprat live i 2024. Ja. Jonathan skulle ønske jeg dro på flere konserter i år, at jeg fikk mer tid til hobby. Erik, nummer 18, det var om du er glad eller trist og alt det der, har blitt mindre og mindre engstelig av en eller annen grunn. Mm, det var bra. Eivind sier datter av Patreon i forbindelse med at Gunnars Patreon tok slutt forrige gang, men får vel komme meg tilbake som Patreon snart. Å ja. Synes jeg jo. Ja. Jeg mistet jo halvparten av alle mine Patreons, fordi jeg var så dum at jeg prøvde å bytte over til kritisketenkere.no og så... Ja, ja, du prøvde, og det var et kult initiativ, men det er ikke alltid det funker, så sånn ble det bare. Men, det er en risiko å gjøre endringer, ja, men jeg tappte det. Jo fuckings mye på det. Altså. Det synes jeg ikke folk kommer tilbake. Ja, men nei, du får pushe litt mer på Patreon din da. Det er ikke sikkert alle... Jeg pusher nok, jeg tror jeg pusher for mye, jeg blir flere av meg selv. Men jeg håper jo at litt mer blogging kan gjøre hjelpe. Kue, hva skulle du ønske du hadde gjort mindre av? Spise? Det er sånn at hele livet mitt er bare at jeg skal ønske å spise det mindre. Hva skal jeg ønske mindre av? Jeg synes det er ikke så mye annet jeg skal ønske å gjøre mindre av. Altså, med den formuleringen så synes jeg det er vanskelig å svare på, for at jeg gjør ikke så mye av ting jeg skulle gjort mindre av, på en måte. Men det er mer det der med at jeg skulle ønske jeg klarte å tenke mindre, eller å... Det er så veldig teit ut, men... At jeg klarte å... Altså... Overtenke mindre, det skulle jeg lyst til å... Skulle ønske jeg hadde overtenkt mindre. Overtenking og spising, det er mine store leste. Ja. Jeg skulle ønske jeg hadde litt mer ro i hodet, og litt, ja, litt mindre press og mas og ro i, litt mer ro i hodet. Erik, mest begeistret for konsert, live for Ove Ansnes i Oslo, konserthus, film, Barbie, TV, Pokerface.
Lille Harriet skulle ønske hun var mer rolig og ikke så sint. Nummer 21, den hopper vi over, den er hvordan tilbringer du julen, men det er vi jo egentlig snakket om. 22, ble du forelsket i år? Nei. 23, hater du noe nå som du ikke hatet på denne tiden i fjor? I fjord, faktisk. Ja. Hater du noe nå som du ikke hatet på denne tiden i fjor? Nei, jeg hater jo svært. Det er ikke mannet meg opp nok følelse at jeg hater noen. Jeg har lært meg å ikke bruke så mye ressurser på å drive og hate folk, altså. Jeg misliker vel Elon Musk mye kraftigere nå enn jeg gjorde for et år siden. Jeg synes det er veldig sånn... Jeg synes Joe Rogan er blitt enda mer fjort. Jeg hater Donald Trump. Donald Trump, ja, han blir bare jævligere og jævligere. Han kan jeg nesten stå innenfor og si hater. Det er ikke veldig ofte jeg føler at jeg kan bruke det ordet sånn helt ordentlig, men... Ja... Hvis kriteriet er at du på en måte skal ønske noen dø, så kan jeg si at da hater jeg Donald Trump, og jeg hater Putin. Det er sånne folk som jeg tenker at jeg skulle ønske at bare døde. Det er sånn, kan ikke bare dø. Kan ikke noen bare skyte deg og bare end it, liksom. Bare, hvis det er definisjonen på et slags hat, så kan du kanskje si det sånn. Men det er jo samme, men det er jo fortsatt ikke noe nytt. Det er jo ikke noe nytt. Det var det som var litt poenget, at det skulle være nytt. Du ikke hater på den tiden i fjor? Nei, da kommer jeg ikke på noe. Hat er litt for sterkt ord, men det er nok folk ikke... Er det? Folk du misliker nå veldig sterkt, som du ikke mislengte i fjor? Ja, det var ikke noen navn. Ok. Nei, altså. 24, hva var favorittprogrammet ditt? Det er vi jo veldig gode til å svare på, men som alltid husker så godt hva vi har sett. Det inkluderer vel det serier og sånne ting, da? Ja, jeg tenker jo serier øyeblikkelig når det står sånn. Men, Hva er det beste jeg har sett? Succession. Var det i år? Ja, sluttet jeg for det. Ja. Ah, ja. Det var bra. Det var veldig bra. Et år, Jesus, det er jo så langt. Hva er det jeg har sett på? Nei, det har vi glemt for lenge siden. Har vi sett på noe i det siste, da? Som vi kan huske? Føler alt vi har sett av serie i det siste er bare ok, men ingenting som er bare sånn, åh, dritbra. Nei, og så føler jeg lenge siden jeg har sett noe som er sånn skikkelig bra. Ja. Ikke kommet på noe. Kom heller ikke på noe. Et eller annet må det jo være. 25, hva var den beste boken du leste? Det var jo nesten pinlig innrømme at jeg tror ikke jeg leser noen bøker i år. Jeg er jo helt falt av bokglasset. Men jeg leser jo ikke... Jeg leser jo ikke sånne bøker som er sånne bra bøker. Jeg leser jo sånne sakprosa bøker og sånne... Sånne der... Hvor jeg kan lære noe. Jeg leser jo ikke romaner og sånn. Det er jo ikke noe spennende. Det er lenge siden jeg har gjort. Jeg har stort sett lest i voksen alder, så jeg har stort sett bare lest liksom, populærvitenskapelige bøker og sånne ting. Ja, altså, jeg har lest bøker, og jeg har stort sett lest liksom, bøker om jeg har lest bøker også om norske terrorister, om Anders B. Breivik og Philip Manshaus, og jeg har lest boka til Stig Milhaugen, jeg har lest boka... Nå har begynt på den til Paul Grøndahl. Lest Hva mer har dere lest? Det jeg kom på. Og det er sånn, ja, bra. Det er jo ikke det at det ikke er bra heller. Jeg synes jo... Hva for en av de var best? Jeg vet ikke. Lille Harriet ser ikke på TV, så det må bli YouTube. Vi ser jo heller ikke på TV, men vi ser YouTube og streaming. Bentley House Minis, som fikk meg til å kaste meg ut i ny hobby. Aldri hørt om. Kinky Koala har lest flere bøker i juleferien enn han har lest de siste 10 årene. Blitt hektet på Fosse. Fosse. Ole Petter, How Minds Change var superbra, anbefales.
26 var årets største musikalske oppdagelse. Kanskje Polyphia det er jo. Ja, det tror jeg faktisk må ha vært. Var det i år jeg oppdaget Caroline Polachek? Ja, det var det. Eller var det i fjor? Ja, for min del blir Polyphia, fordi det har vært noe jeg har hørt veldig mye på, som jeg synes er skikkelig bra. Ellers så er det Normandy. Jeg har hørt ganske mye på. Altså enkelt. Men det er liksom, det er kult. Men det er jo ikke sånn, altså, som Polyphia var det sånn der mindblown, på en måte. Øyvinds favorittbok var Til dyrene av Noren Haugen. Endret min holdning til dyr og kjøttproduksjon for alltid. Kinky Koala, eller synes jeg at skolens omsorgsvikt av Ole Martin Moen er noe som alle som har et eller annet berøringspunkt med skolen burde lese? Den er nok bra. Og jeg hørte episoden med til dag hvor han hadde med Ole Martin Moen og snakket om det. Og jeg synes absolutt det er bra og viktig, men det er bare ikke så interessant for min del. Jeg har ikke barn og har ikke... så er ikke så opptatt av skolen og den type ting, altså sånn, ikke altså, misforstå meg rett, jo det skjønner jeg at det er viktig og så videre, det er ikke det at det er bare at personlig så er ikke det et tema som er sånn kjempeinteressant for min del, men ja, jeg tenker nok at den sikkert er en bra bok, ja. Jeg minner meg om jeg nevnte Jon Hustad tidligere, det var en da jeg oppdaget Jon Hustad, og det var jo for det er vanskelig å huske nå, om det var 15 eller 20 eller 25 år siden, men jeg leste i hvert fall en bok han skrev, så ganske tynn, som heter Skolen som forsvann, tror jeg han heter. Som også var en veldig kritisk bok om norsk skolevesen, som jeg fikk sånn skikkelig hard opplevelse av, og pappa var jo lærer, og så rektor, og så ble han skolesjef, og skolesjef i kommunen i mange år, så jeg snakket med han om dette selvfølgelig. Alt jeg følte var galt med skolen etter å ha lest den boken, men jeg husker ingenting. Det er så lenge siden, jeg husker ikke hva han egentlig kritiserte for noe. Han skrev på nynorsk da, for han skrev jo alt på nynorsk. Ja, ja. Emilie Nicolás, sier Lille Harriet, hennes største musikalske oppdagelse. Ja, hun har aldri hørt på. 27, hva var favorittfilmen din? Som vanlig, så husker jeg mye ingenting, men... Jeg synes alltid det er fryktelig vanskelig med sånne favorittgreier, for da må det liksom være en ting som virkelig står ut. Og jeg kan ikke si jeg husker noe som virkelig står ut som sånn skikkelig bra. Har du vært på kino i år? Med våre. Ja, vi har jo det. Jeg så Avatar på kino. Avatar? Ja, Avatar 2. Var det i år? Ja, det var det vel. Ja. Altså, jeg husker ikke engang. Hva andre ting? Jeg var på kino alene, og så talkte vi den skrekkfilmen, den australske skrekkfilmen. Og så var vi på kino for ikke så lenge siden, hva var det så? Nei, det var jeg som var på kino med min bror. Ja. Og så en Hayao Miyazaki-film, den nye Boy and the Heron. Og da ble jeg litt skuffet, fordi jeg har ganske høy forventninger til Hayao Miyazaki. Jeg synes ikke det var en bra Hayao Miyazaki-film. Ja. Så da ble jeg litt skuffet over. Hvilke andre filmer det? Har vi sett noen bra filmer? Det som jeg likte veldig godt, det var den der... Jeg ser nesten bare skrekkfilmer. Så... Hotel Coolgardie. Og var det en film? Dokumentar da, men... Ja, jeg trodde det var en... Anbefales. Serie. Ok, ja. Australsk, ja, fra 2016 da, men Hotel Coolgardie, som jeg synes var helt sjokkerende. Og så så jeg jo den andre filmen, som jeg, den der med hodet av musikeren, som jeg jo likte veldig godt. Den irske filmen, hva er den heter? Hvilken, musiker? Flora and Son. Altså, begge de to er filmer som du har sett uten meg, så jeg har ikke sett dem. Og så likte jeg egentlig veldig godt den der Yesterday-filmen. Som er jo ikke en ny film, men... Beatles? Ja, den er han som våkner opp etter å være i koma, og så har hele verden glemt Beatles, og så er det bare han som husker Beatles-sanger. Det er sånn som du har sett uten meg. Nei, ja, jeg ser jo nesten bare skrekkfilmer. Hvis jeg ser på filmer.
Jeg har jo hatt en veldig koselig greie en liten periode I år med min venninne Line som kom på besøk og vi hadde liksom filmkveld som vi rakk å få til noen ganger før jeg flyttet fra Oslo nå. Så da har jeg jo, men da har jeg stort sett vist henne filmer som hun ikke har sett, men som sånn som jeg føler at hun må se. Da typ skrekkfilmer. Så altså ikke det nye filmer heller. Og så har jeg nei, jeg tror ikke jeg har sett noen nye. Jeg har nok sett en del filmer I år faktisk. Men jeg tror ikke jeg har sett noen nye som sånn kjempebra. Jeg har sett mye skrekkfilmer sammen, men det jo ingen av de som utpeger seg som sånn ekstremt gode. Men det et par med ingen... etter at de sagt den her var Hva det for en igjen? Det var en som En skrekkfilm? Ja, det var en vi likte veldig godt. Karline sin favorittbøker var Maskiner som tenker, Til dyrene og Maus. Favorittfilm Tole Petter, Asteroid City. Malin, så jeg vet ikke om det favoritt, men Fedrelandet var utrolig bra laget. Kinky Koala, filmer som kom I år. Ellers et nå. La elva leve. Den beste filmen jeg så I år var En mann ved navnet Ove, sier anarkist. Pierre sier 20 dager I Mariupol. Viktig dokumentar å se, men kan være jobbig å se. Mhm. 25, beste bok, Erik Rus av Hans-Olav Fekjær, I alle fall den jeg har lært mest av. Kinky Koala, eller så Interstellar og Arrival første gang I år, jeg elsker begge. Arrival, det den der... Arrival var veldig bra, den så jeg faktisk på kino. Ja, den likte jeg faktisk. Interstellar så jeg faktisk på IMAX kino på London Science Museum. Jeg tror ikke jeg har sett den, jeg. Jeg tror ikke jeg vet hva det Sammen med Ingeborg faktisk, meg og Ingeborg var på London tur. Men den jeg tror jeg ble skuffet fordi vi skulle liksom gå sammen på IMAX kino og tenkte sånn, ja det var kult og så var det så crappy det var sånn, hæ? Dette var dårlige bilder og alt mulig, det var crap men den filmen jeg har lyst til å se igjen bare her hjemme en gang, for den var så mindfuck at jeg tror noen trenger å se den 2-3 ganger for å ta den inn over seg og sånn, jeg klarer ikke helt å henge med liksom, hva verden som skjer nå det var Den burde jeg egentlig sette igjen. En av mange filmer burde sette igjen. 28, hva var favorittmåltidet ditt? Jeg har ikke spist noe spesielt I år, tror jeg. Jo, vent nå. Hvor var det vi var og spiste, hvor jeg likte maten så godt? Smak og behag her, Kristiansand, den likte du. Nei, I år. Vi var på... Jeg har sånn vagt minne av at vi var og spiste på et eller annet sted som hadde sånn type mat som vi var sånn, oi, det her hadde vi ikke forberedt, var ikke forberedt på at det skulle være så godt. Norge, eller var det noen var I Nei, London? Nei, ja, I Oslo, liksom. Jeg tror ikke det var I London. Nei, det husker jeg ikke. Vi spiste jo på den... Det, men det var vel det var libanesiske var jo bedre den som blir rett ved leiligheten ja, på bursdagen min ja, det, var på det var en god opplevelse det var kanskje den jeg mente der så spiste vi, det var libanesisk mat spiste vi ikke libanesisk eller et eller annet et annet sted også det var kanskje ikke libanesisk, men det var noe sånn der litt sånn sært på en måte som var sånn, åja det har vi ikke spist så mye av før liksom altså sånn jeg huser ikke nei Men den var det den het for noe? Fenikia? Ligger I Bjørvika. Libanesisk mat. Den var god. Den var god mat. Ikke med emo, nei. Ikke med... Nei, ikke noe sånn superfancy, sånn mange måneder venteliste mat, restaurant-typ, nei. Det har aldri vært på med emo. Nei, Fenikia, tror jeg. Ja, det var den libanesisk. Ja. Libanesisk. Det var, men det var en sånn ny opplevelse, for jeg tror ikke jeg har liksom vært på en libanesisk restaurant før. Nei. Trond sier... Jo, var ikke det I... Det var vel I London, det? Det var vel I London, en av de siste kveldene vi var I London, hvor vi spiste... Ja, det var så sent. Det var jo libanesisk. Ja, var det ikke det? Jo.
Den libanesiske i London var veldig sent. En av de få som var oppe så sent. Hvordan var det ikke da? Jeg vet ikke mer, det var på en ny Kershaw-konsert. Ja. Hvor det var sånn innmari god mat. Ja, ja, nei, libanesisk mat er tydeligvis noe vi liker. Som jeg egentlig ikke har tenkt over før. Men ja, det tror jeg var... Fra nå anbefaler lungeflyteprøven av Tore Enberg. Lill Harriet, jeg kjente tidligere at jeg kom til å spise mindre og mindre, så jeg har laget og laget og laget mat, bare god mat. Beste måltid var tapas på restaurant i sommer, nå går det i næringsdrikk. Jonathan Sund sier pizzamani på Moi. Yes. Han er ikke den som slo hardest for min del. Det var vel på Rest, der de laget mat av rester. Ja, det var vi jo. Fikk gratis mat på Rest. Ja. Og jeg... Jeg vil jo ikke... Jeg synes det litt... Jeg har ikke lyst til å si noe negativt om det, fordi at Jeg synes det var utrolig kult at vi ble invitert på Rest. Jeg synes det var utrolig kult at Jimmy lagde en 12 retter vegansk til meg. De aldri hadde gjort før. Som de aldri hadde gjort, ja. Så de måtte finne på nye ting for å lage til, bare til meg, fordi at jeg kom og... Altså, så det en liksom, unik meny som ingen andre har gjort. Det, jeg bøyer meg i støvet. Helt utrolig kult, fantastisk gøy. Men sånn helt rent smaksmessig, middagsmessig, måltidsmessig, så var ikke det noe jeg sitter og husker som sånn helt ekstremt bra. Litt fordi at for meg så bar det noe preg av at nesten alle rettene var veldig syrlige. At det var, og så er ikke jeg stort sett veldig fan av den type dining, som er sånn super fine dining med 12 retter, når det er alle, så en rett er en bit. Jeg er ikke typen som får mest ut av det. Jeg tror ikke jeg er den mest takknemlige gjesten på et sånt type sted. Jeg kan sette pris på det artistiske, og det at de på en måte, altså ideen og det kunstneriske og opprett anretning, og liksom, jeg synes det er utrolig kult og kreativt, og veldig sånn, men mat er ikke min greie. Altså, jeg er ikke noe sånn ekstremt opptatt av mat, og spesielt når det blir en sånn sær ting som 12 retter vegansk, så... Men jeg vil definitivt anbefale Rest, for at for det første så er det en ting er maten, men en annen ting er at det er en sånn en opplevelse. Ja. For det er jo en sånn plass der de kommer ut til deg. Det er liksom et begrepp, det er en sitting hele kvelden. Det er ikke sant, du kan komme inn hva tid som helst, men det er en sitting. Ja. Med x antall gjester, så serverer de deg, og så er det ferdig. Mm. Og så kommer jo kokkene ut og liksom gir deg maten, forteller om det. De som serverer vin kan jo alt om vinen og komme og anbefale ting og passe på hele tiden, så du får så mye oppmerksomhet. Det er så gjennomført profesjonelt, og det er koselig lokale, og matrettene ser jo visuelt sett helt stønning ut. Mm, ja, så de er jo kjempeflinke. Og jeg synes alt var godt, bortsett fra den ene tingen som ikke jeg helt taklet, som er sånn rått kjøtt, som jeg synes ble, jeg taklet ikke den konsistensen, men det var noe så. Men... Samtidig så har jeg jo alltid sagt at jeg er en person som jeg tror hvis jeg kunne valgt mellom Fjordland kjøttkage og liksom Miami, så hadde jeg sannsynligvis likt Fjordland kjøttkage best. Ja, jeg synes jo absolutt at hvis man er en sånn person som liker fine dining, så er jo Rest helt perfekt. Jeg elsker jo, altså de som jobber der er fantastisk flinke og utrolig koselige folk. Konseptet er jo veldig kult. Og konseptet, ikke minst, utrolig bra konsept. Det er bare meg som er litt feil publikum. Så ja, det, jeg tror det egentlig er det som er greia, at vi er litt for sære, og at det at jeg fikk vegansk, som på en måte var litt utenom det vanlige. Så, men ja, Rest er jo kjempebra. Det er en fantastisk restaurant, en stor opplevelse. Men jeg er jo ikke en sånn fine dining fyr, så... Jeg får ikke så mye ut av det. Men jeg tror også for min del så tror jeg at det har noe med å gjøre med at jeg personlig har litt sånn komplekst forhold til mat og det å spise. Og det at når du da sitter på en sånn type restaurant hvor det blir gjort så mye oppstyr rundt det å spise. Altså hele opplevelsen dreier seg jo om altså maten og hvordan den serveres og det at de kommer og nærmest forteller deg hvordan du skal spise den. Altså for meg så blir det litt vanskelig. Jeg
jeg synes det blir veldig stramt og veldig sånn angstete når det blir så mye oppstyr rundt mat. Så jeg tror nok det har noe å si for min del også, som gjør på en måte det litt sånn. Jeg har så lyst til å oppjustere på karma, for jeg oppdager at vi har med kanten av skjermen. Ja, det har jeg sett hele tiden. Jeg gjør det, men jeg bare gjør til at det blir for mye oppstyr og begynner å flytte på ting. Kinky Koala anbefaler sham, sham, syrisk mat. Den ble jeg faktisk anbefalt når vi først gikk offentlig ut og sa vi skulle flytte til Kristiansand. Ja, var det den? For da husker jeg det var noen som snakket om en syrisk restaurant. Jeg vil tro det er den, jeg vet ikke om det var den. Men siden det er syrisk mat, så vil jeg nesten anta at det sikkert ikke er veldig mange syriske restauranter. Men det kan jo veldig godt hende at det er noe som passer oss da. Og Flua, som har veldig digg italiensk pizza. Burde absolutt ha sjekket det ut, men jeg var ganske dårlig til å liksom gå ut og spise i Kristiansand. Vi er ganske dårlige til å gå ut og spise i det. Ja, da. Vi gjør jo ikke det veldig mye. Men det er jo dyrt også. Det er liksom noe med at vi... Jeg hater ikke alltid måtte finne parkering og drit og piss. Så må vi alltid finne et sted som har noe vegansk. Ja, det er problemet. Det er lettere hvis vi er forberedt på forhånd, så vi vet om vi skal gå der for der hele tiden. Det blir liksom alltid litt styr når man skal ut og spise, selvfølgelig. Det er litt sånn... Og hvis datteren min er med, som har cøliaki, så må de tillegg, så er de glutenfritt, er de vegansk. Nei, det blir liksom, det er ikke... Det begrenser ting ganske kraftig, for å si det. Ja, det blir litt mer styr enn hva det har vært ofte. Erik, beste film, som sagt Barbie, men også Booksmart for 2019. Booksmart? Booksmart har jeg hatt på lista lenge. Jeg tror til og med jeg ikke kjøpt den for lenge siden, jeg har aldri sett den. Barbie synes jeg var litt oppskrytt. Barbie synes jeg ble veldig skuffet av. Jeg synes ikke den var egentlig bra i det hele tatt. Og det irriterer meg så. Den er jo sånn jeg føler meg så igjen. For det var sånn, hva er det som gikk galt her? Jeg bare følte jeg fikk ingenting ut av den. Og så hadde jeg så høye forventninger og gledet meg. Og liksom trodde at jeg var definitivt positivt innstilt til den. Men så var det bare sånn, dette var jo ikke spesielt bra. Jeg synes bare den var litt sånn, helt ok liksom. Det var jo grei underholdning, men jeg synes den var veldig oppskrytt. Jeg synes den var veldig, veldig, oppskrytt. Veldig, veldig oppskrytt. Men det synes jeg om Oppenheimer også. Så. Jeg synes Oppenheimer også var veldig oppskrytt. Det står at det kan være med å sitte på fin restaurant om man ikke er så interessert i mat. Har jeg gleden av å bli spandert på Palace Grill og spandert på min mor på Kontrast i år. Kontrast, ja. Det har jeg gått forbi mange ganger. Jeg bodde jo i Høgge der, men... Den har jeg aldri vært inne på. Det er alltid stengt. Hver gang jeg har gått forbi der, uansett på døgnet, så er det liksom dag og døgn, det er liksom alltid stengt. Det er liksom alltid mørkt og stengt. Det er sånn sært. Det var liksom veldig lite, var liksom veldig lite lyst å gå inn der, for det virker som sånn helt sånn stengt og mørkt sted. Det er sånn rart. Det er sikkert sånn der, fordi det er sånn sært Michelin-sted, så de har sånn typ åpent mellom da og da, den og den dagen, og så har de en sitting. Altså, typ sånn. Men det er sånn, hello from Australia, Brendan. Hi Australia. Brendan. We're doing this in Norwegian this time. Australia is already in 2024. Oh. We have half an hour to go yet. Og nå, Oppenheimer var fin. Jeg synes den var oppskrytt. Jeg hadde så stor forventning at den var sånn, grei nok. Nei, den... Du liker altså, nok dårligere enn meg, for jeg synes fysikken er gøy. Men jeg skulle jo ønske at de hadde nerdet ut fysikken så mye mer enn det de gjorde. Ja, og så synes jeg at det ble fryktelig mye politikk og sånne ting, og jeg synes det er så uinteressant. Jeg synes jo at en dokumentarisk film der de hadde kuttet ut den siste halvtimen, eller timen, eller hva det var, med den der rettssagen, eller avhøren, som jeg ikke synes var så interessant å sitte og følge med på, men det var liksom litt av poenget med filmen, men... Jeg likte oppbyggingen når de liksom fant ut av fysikken i det. Synes det var gøy. Men det følte de dumma ned alt for mye. Det var litt sånn for dumma versjonen av det som ble litt irriterende. Vi må gå videre. 29. Hva ønsket du deg og fikk? Hva jeg ønsket meg og fikk? Ønsket jeg meg noe? Hva, altså til jul, eller? Ja, generelt. Når du ønsker deg. Det er ikke bare gave, det kan være noe mer immaterielt. Ja. Jeg fikk en operasjon på statens regning, den hadde jeg ønsket meg lenge. Naja. Ja, men det er jo bra du fikk det da, for så vidt. Alt jeg har fått, alt opp seg, er sånn, som jeg ønsker meg, har jeg jo kjøpt til meg selv. Ja. Sånne store ting.
ønsket meg en ring, og det fikk jeg av deg til bursdagen. Jeg har fått noe av deg. Kjolen er det på deg. Ja. Indirekt. Ja, ja. Jeg husker ikke, jeg er så dårlig på å huske sånn... Et ny datamaskin, selv om det er teknisk sett firma mitt. Jeg regner liksom ikke det. Så, og så var det ikke i utgangspunkt noe jeg ønsket meg. Jeg ønsket deg en leilighet i Oslo, men jeg fikk det egentlig i fjor. Ja. Nei, jeg husker ikke. Nei. Dårlig spørsmål, ass. Nummer 30. Hva ønsket du deg og ikke fikk? Åh, det er mye. Oi. Jeg er dyr i drift. Alle kameraene jeg ønsker meg. Det, ja, det er ganske mye jeg ønsker ingen meg som jeg ikke får. Det er... Ønsker meg 100 nye Patreons. Det var like dumt spørsmål. Altså, ønsker meg flere foredragsoppdrag, fikk jeg ikke. Ønsker flere som kjøper bildene mine. Flere fotooppdrag, fikk jeg ikke. Ønsker et harem av... Ok. Fikk jeg heller ikke, det får jeg vel aldri. Altså, du får det ikke av meg, men hvis du skaffer det selv, så... 31. Hva gjorde du på bursdagen din? Jeg... Jeg hadde jo bursdag for ikke så lenge siden. Hva var det du gjorde på bursdagen min? Ja, det første. Jeg feirer i Oslo. Vi var ute og spiste på libanesisk restaurant med noen venner. Ja. Det var egentlig det. Du... Du var mye og spiste på asiatisk restaurant på Aker Brygge. Ja, vi var på Yokoso. Og så fikk du hotellovernatting på Amerikalinjen. Ja! Gud! Det var jo faktisk veldig gøy. Det skaver. Det var jo faktisk en, kall det en opplevelse i år, som jeg hadde helt glemt. Som jeg satt veldig stor pris på. Som jeg synes var veldig kult. Det å bo på hotell i egen by, er det jo... Jeg vet ikke om jeg har gjort før en gang. Men det var jo egentlig veldig kult. Frokost på sengen, det var et høydepunkt. Ja, men det, jeg synes det var rett og slett bare veldig koselig, og det å gå og spise, og så har vi booket et hotellrom på en kul... Det er på det, etter de tidligere spørsmålene, den første tingen jeg gjorde for første gang, å bestille room service med frokost på sengen, første gang i mitt liv jeg har gjort. Ja. Det var en opplevelse. Ja, det er ikke første gang jeg har gjort det, men det var gøy altså, å bo på Amerikalinjen og liksom få en hotellnatt på bursdagen min, liksom. Bare gjøre noe litt annet ut av det. Det var hyggelig. Det var veldig koselig. Mm. Det føltes liksom litt stas, og det er ikke så ofte jeg... Det husker jeg at det fortalte du liksom dagen før at du hadde bestilt det og sånn, og så husker jeg bare sånn, åh, nå gleder jeg meg faktisk til i morgen til bursdagen min. Og det er ikke så ofte jeg egentlig kjenner på at jeg liksom, oi, nå gleder jeg meg til bursdagen min, for da visste jeg at vi skulle ut og spise på en restaurant, og så skulle vi på hotellet og hadde bestilt så vi kunne ha med Skyla på hotellet, og det var så, ja, det var skikkelig koselig. Det var en veldig fin gave. 32. Nevn en ting som ville gjort året ditt umåtelig mer tilfredsstillende. Flere oppdrag. Da jeg hadde følt meg verdsatt. Med foredrag og foto og... Da jeg hadde gitt meg mest. Trond sier artig sak om hotell i egen by. Her i Gamlebyen får vi melding fra Bane Nor om støyende arbeider. Naboen ba om hotellrom i 4 dager og fikk det. Uten videre diskusjon, selv om arbeiden er langt unna. Oi, wow. Ja, det var jo raust. Jeg tror at mitt år blir veldig mye mer tilfredsstillende om... Altså året som, ja, 23. Hva ville gjort året som var mer tilfredsstillende? Ja. Nå skjønner dere, det er 20 minutter igjen til midnatt. Ja. Nei, jeg husker ikke hva jeg skulle si. Bare ta neste da. 33. Hvordan vil du beskrive din personlige mot i år? Ja, få høre, Gunnar!
Få høre. Same old shit, vil jeg beskrive den. Ja. Gamle hullete klede som sikkert hadde trengt en fornying. Jeg ville definert din mote I år med ett ord. Merch. Ja, eneste nye jeg har kjøpt vel så sett min egen merch. Ja. Som dere kan kjøpe på shop.qualia.no. Sjekk ut alle kule t-skjorter og bildene mine og bøgene mine og alt det gøy du kan kjøpe der. Ja. Eller shop.tonosabro.no. Og nå kjører vi jo kampanje på virkelig grusomt merch, hvis dere hører på virkelig grusomt. Ja, det siste sjanse nå. Så fjerner vi alle de produktene. Hva det 7. januar eller sånn? Begynnelsen av januar, da forsvinner de for godt. Og nå det 20% rabatt på alle, så det... Basically tjener vi ingenting på det nå hvis vi selger det. Det bare for mor og selv. Hvis dere vil ha det, så kan dere kjøpe det. Ja. Shop.qualia.no Qualia.no Hvordan jeg vil beskrive min personlige mote? Jeg vil beskrive den egentlig som... Svart. Men jeg synes egentlig at... Jeg synes egentlig at det med klær og mote har vært veldig fraværende for meg det siste året. Jeg føler at jeg har helt mistet piffen til det hele tatt ha på meg noe annet enn joggebukse og t-skjorte. Altså... Og så har jeg nå I det siste, i forbindelse med flyttingen og sånne ting, så har jeg kvittet meg med veldig mye klær. Veldig mye klær som jeg kjenner at jeg ikke har noe behov for lenger, som sånne klær som jeg har kjøpt I en nærmest manisk periode, hvor jeg bare brukte så mye penger på klær og ting. Og... Så jeg kjenner at det rett og slett noe som deilig å bli kvitt. Som jeg jo offret mye siste året, fordi vi måtte betale for den leiligheten I Oslo, så vi jo måtte stramme ganske hardt inn på alt av kjøp, unødvendige ting. Og så det jo, ja, jeg vil jo ikke si, altså det å kalle min personlige mote for anonym kanskje litt feil å si. Jeg vet ikke, jeg føler jo at uansett hva jeg har på meg, så skiller jeg meg litt ut fra andre ofte, men sånn til meg å være, så føler jeg at dette året her har vært veldig kjedelig og veldig sånn lite fokus på klær. Vil dere gjette hadde hatt et bedre år hvis vi hadde hatt flere tatueringer? Skjønner jeg godt. Vi går I tracksuits og kjoler, ingenting som strammer på magen. I dag har jeg gledt meg I 50-tallskjole med underskjørt og greier, selv om jeg alene hjemme. Fnis. Nice. 31, det var hva gjorde du på bursdagen din? Erik sier, jeg hadde besøk av mine søstre som bor I Oslo, men bursdag på en onsdag egner seg ikke til mye feiring. Nummer 34, hva holdt deg tilregnelig? De har sagt at jeg tilregnelig. Ja. Det var et veldig rart spørsmål. Må jeg si deg da? Det jo Kyla. Det jo stort sett bare du og Kyla som holder meg tilregnelig. Ikke bare så utregnelig eller, så jeg vet ikke om jeg kan svare på det spørsmålet. 35. Hvilken kjendis eller offentlig person beundret du mest? Mm. For meg det Chris Kavanagh I Decoding the Gurus. Han ikke akkurat kjendis, men han en noenlunde offentlig person, kjenner han en podcast. Oi, det var et vanskelig spørsmål. Hvem er det? Norge det Dag, tror jeg. Dag Søres. For det så bra det showet hans. Imponerende. Kjendis slash offentlig person beundret du mest? Prøv å tenke på hvem er det jeg digger å følge med på, liksom? Hvem er det jeg skikkelig... Det true crime-folkene som var involvert I Barnøya-sakene, sånn, ikke du fan av noen av dem? Ja! Ja, kanskje man kan si, liksom, Bjørn Olav Jahr, liksom, som gravejournalist og har gjort veldig mye bra og involvert seg I noen saker som jeg også har vært opptatt av. Vært viktig, og han har vunnet noen priser og sånn, må jo si at det har vært jeg har beundret det arbeidet, kan man jo si ja, kan vel si det
en del, det var det eneste jeg kommer på, liksom sånn der, som jeg liksom tenker at... Ikke meg. Ikke mer enn vanlig. '36. Hvilken politisk sak rørte deg mest? Igjen, så glemmer jeg alt. Politisk sak. Jeg vet ikke. Trond sier ja, og min tidligere kollega var jo ikke helt heldig i tenksaken. Ikke helt heldig? Hva mener du med det? Jeg er jo helt enig i det han egentlig har sagt. Han tok feil, fordi han, som mange andre, så trodde vel at det kom til å gå annerledes i den rettssaken, men jeg må jo egentlig si meg enig i de tingene han har sagt om den saken, også i etterkant. Så jeg vil ikke si at jeg er helt enig i det. 37. Hvem savnet du? Du savner alle hundene du ikke har fått. Jo. Jeg tror ikke jeg har savnet noen. Jo, jeg har savnet deg. Det er jo ja. Faktisk sant, fordi at vi har bodd veldig mye fra hverandre i 2023. Så jeg har faktisk savnet deg mest. Det har jeg. Det er det første året vi har tid til å savne hverandre, for ellers er vi stort sett for å savne 24-7. Mm. 38. Hvem var den beste nye personen du møtte? Jeg har jo ikke møtt så mange folk. Jeg må jo si, altså nå er ikke noe sånn, det blir jo igjen litt sånn overfladisk, for det er jo ingen egentlig som jeg på en måte har blitt sånn supernær og godt kjent med, men da vil jeg jo si at jeg synes det er Stig Milhaugen, Atle Austan, er vel to bekjentskaper, ja, som jeg har gjort meg, som jeg på en måte ser opp til, alt jeg må si, som jeg synes at på en måte har vært litt av betydning. Ellers... Jeg tror ikke jeg har blitt kjent med den eneste nye personen jeg har, som sånn, jeg liksom har holdt kontakt med. Nye personen du møtte? Beklager til alle dere som jeg har blitt kjent med, som jeg allerede har glemt vekk. Jo, Tonje var det i år. Nei, det var i fjor. Nei, det var i år. Ja, det er sant. Ja. Ja, det blir Tonje. Ja, men det er bra. Mm. 39. Hvilken verdifull livsleksjon lærte du i år? Det klarer seg fint uten galleblære. Ja. En annen liten ting er at jeg merket også at jeg klarte meg veldig fint uten å få en eneste julegave. Jeg synes det var helt supert å ha en julaften som var helt uten julegaver. Men det visste jeg for så vidt fra før at det er en liten ting. Men jeg vet ikke. Jeg tror at jeg må lære at jeg må bli litt flinkere til å tro på meg selv, jeg tror jeg bare. Egentlig. Ja. Men det er jo visst lenge. Min egen del, det kunne jeg lært i år. Nei, men... Nei, jeg vet ikke om det er noe nytt, men det er liksom bare den der... Jeg vet ikke. Jeg må ha litt tro på meg selv. Hilariet lå på sykehus i en uke og møtte tre utrolig fine damer. Det var fint. Oi. Jarl måtte stikke nå. Godt nyttår. Godt nyttår, Jarl, selv om du kanskje er stukket allerede. Trond sier han gikk et stykke til å fordomstømme Vassbakk i angående Bjørn Olav Gjær. Må ikke begynne på en lang rant nå. Nei, jeg skal ikke det. Men da vil jeg bare si at det var jo ikke... Jeg ville påstå at han hadde veldig gode grunner, veldig godt grunnlag for den forhåndsdømmingen han gjorde. Og ikke bare han, men også veldig mange andre. Så jeg vil jo ikke si at han gjorde det helt grunnløst. Jeg vil jo si at han gjorde et ganske grunnig vurdering, faktisk.
Og siste spørsmål, 40. Hva er et sitat som oppsummerer året ditt? Sitat? Nei, det vet jeg ikke. Jeg har ikke noe sitat. Sitat? Nei, det er vanskelig å komme på et sitat. Som oppsummerer året. Life is like a box of chocolates. Nei, det melder jeg pass på, men dere kan gjerne si det hvis dere har et sitat som oppsummerer året. Det er veldig året. Sånn rar, veldig spesifikk ting. Altså, jeg tenker heller at hvis jeg skulle formulert det annerledes, så ville jeg sagt sånn, hva er det slags ord du vil, eller sitat du vil sitere året med, altså sånn nå, som du kommer på, hva er det som oppsummerer, eller hva du vil ta med deg videre, eller et eller annet. Jeg tenker liksom at en ting jeg har hengt meg opp, en ting jeg har kommet på, eller innsett at jeg har vært ganske god på siste året, er at jeg har blitt flinkere til å tilgi meg selv og akseptere mine shortcomings. Hva heter det på norsk? Hva er det på norsk da? Begrensninger. Begrensninger var det ordet jeg skulle ha. Akseptere mine begrensninger. Og tenke at, ja, jeg synes det er kjipt at jeg har en del begrensninger, at det er en del ting jeg skulle ønske jeg klarte som jeg ikke klarer. Men jeg har blitt ganske flink til å ikke være så hard mot meg selv som jeg har vært til det. Og heller på en måte tenke litt at, ok, ja, det er kjipt. Ja vel, men sånn er det akkurat nå. Og så prøv igjen, på en måte. Altså litt den, ja. Vi lærte etterpå forrige var at man klarer, det var lært. Man klarer seg overraskende bra, sånn psykisk, uten mat. Trond spør om det er lov å drikke resten av champagne nå. Nei. Du må vente til etter nyttår. Med mindre det er årets champagne. Vi lærer etterpå siste. Mat konstant i 10 måneder, så hobby. Det er en fin oppsummering, men ikke noe sitat. Dalstråket innenfor sier godt nyttår. Nå må du legge deg, sier han sitter og gjesper sikkert. Finland-lover spør, hvor katastrofalt tror du det vil være for klimakampen der som Trump blir gjenvalgt av løpekjørt? Løpekjørt, uansett. Ja, på mange måter er løpekjørt, men jeg tror jo på ingen slags måte at USA styrer det. Det blir noe bedre, i hvert fall. Nei, men om USA gir faen, og resten av verden går riktig vei, så vil USA måtte følge etter uansett. Men resten av verden går jo ikke riktig vei. I generelt sett, men det er jo positive ting å ta tag i, noe som at... Hva er det sånn at når Kina hadde nå produsert mer strøm, energi gjennom... Kina er jo et foregangsland på mange måter, når det gjelder fornybar energi og alt mulig sånn, ren energi. Og det er jo bra at de gjør ting som er positivt. Hva skal vi gjøre nå? Skal vi avslutte nå, før nyttår? Jeg kan legge inn en poll her. Nei, det eneste jeg tenkte på var at når klokken nå blir 12, det er jo da det kommer til å virkelig begynne å bråke. Så det er jo da vi må bli sittende her, i forhold til at hun lille her får det mest mulig stille her nå når vi sitter med dørene lukket her inne. Så uansett om vi avslutter streamen nå eller ikke, så må vi jo... Vi kan jo sitte her til litt over midnatt. Vi har jo ikke noe behov for Gud, og det er best for Kyle at vi sitter her, så... Ja. Det kan være alle seerne forsvinner, men... Det kan godt hende. Da kan vi sitte der og prate folk selv. Da kan du få bare gå. Bare gå, dere! Men det er 6 minutter igjen til midnatt, som er god tid. Ja, hva gjør dere ved midnatt, folkens? Skal dere ut? Skal dere opp på taket? Skal dere bore? Hva skjer? De fleste av de som er her nå kommer til å stikke hovedet ut for å se på raketter, og så er de tilbake. Worst case. Vi... kommer ut og bare sitte her, vi. Vi har ikke et vindu her inne engang, faktisk. Det er ikke et vindu her engang. Jeg kommer bare til å sitte her og vente til det er over. Og så, hva skal vi gjøre etter det? Når vi er ferdige her.
Så Boogie Nights. Nei. Jeg gleder meg til å snart gå og legge meg. Så jeg kan ligge og se på YouTube på senga. Jeg kjøpte ikke godteri en gang. Eller ned veto mot godteri i kveld. Ja. Men jeg har Clementina, så jeg skal opp og spise Clementina og se på YouTube. Odi spør hvordan hunden takler fyrverkeri. Det snakket vi om i starten av streamen. Den takler det dårlig. Hun har vært urolig og pipete og skjelven i hele kveld, men vi har endelig fått henne til å roe seg ved å stue henne inn på det innerste kottet i huset her, der det nesten er stille. Ja. Hun har faktisk vært rolig nå i et par timer. Så får vi se om 4 minutter, men jeg tror ikke hun hører så jækla mye her inne. Ja, men jeg tror det hjalp å få henne inn her, hvor det er litt rolig, pluss at vi sitter her, sånn at det er litt sånn rolig stemning, og at vi sitter på samme sted og sånn. Hvor de har måkt i en times tid. Sliten, ja, det skjønner jeg godt. Det føles meningsløst å måke. Jeg måkte i går, og så er det jo... Hvertfall når det kommer så mye snø. Så er det liksom 20 centimeter snø igjen i dag, så er det hva er poenget, liksom. Jesus Christ, ja, det var jo bare helt sykt. Det er jo generelt sett min... filosofien når det gjelder snømåging, det forsvinner jo til våren uansett. Hvorfor skal han drive og fjerne det? Det kommer jo bare nytt hele tiden. Så. Jo. Lille Harriet er vondt i magen. Hun blir inne med kakaoen med litt konjakk i. Jeg må jo på et eller annet tidspunkt kjøre og hente datteren min, mest sannsynlig. Men det er jo under forutsetningen av at været tillader det, så er vi ute og sjekker været snart. Ja. Se om det er så ille som de vil ha det til. Alexander bor i tidenes kjedeligste bygg, hvite raketter og liv. Det ser egentlig litt deilig ut, men... Nei, avtalen med datteren min, for hun er på sånn veninnefest. Hvis det er for dårlig føre til å kjøre og hente henne, så må hun overnatte der. Det er det som er spørsmålet. Er det mulig å kjøre og hente henne eller ikke? Jeg tipper det mest sannsynlig er mulig, for det ser ut til å bli mer regn enn snø på, i Kristiansand, så... Og ut og generelt sett ikke blir så ille som de frykter. Jeg er spent på om jeg får noen nyttårsmeldinger. Det er så morsomt, for det... Vi skulle bare tilbake igjen for 20 år siden. Da var det sånn, når nyttår kom, så gikk alle ut, og så var det bare å sende sånn 100 sms'er. Så gikk nettet ned, og du bare alt krasjet. Det kom frem neste morgen en gang. To dager etter, bare fikk det sånn, godt nyttår. Nå er det sånn at jeg basically, jeg får kanskje, hvis jeg er heldig, en melding. Ja, eller noen snaps. I dag. Det hender jeg får noen snaps. Jeg tror ikke jeg får noen melding. Nei, jeg har fått 2 snaps, men de var ikke spesielt til meg, liksom. De er bare tydeligvis, de har bare sendt hele vennlista si. Så det er ikke sånn veldig omtanke. Det er ikke en personlig melding eller noe ting, sånn. Det er bare en random snap. Nå er klokka 23:58. Men, skal vi ikke nå skåle, men vi skal skåle. Ja, jeg har jo faktisk, det var tomt. Jeg har drukket et halvt glass med vin. Det var det jeg unnet meg. Det var det som var igjen i den oppa. Du vil ikke kjøpe en snøfreser der, for kjøp billig elektriske snøfreser. Akkurat her vi bor nå, så er det ikke mye om åga, for det er vi som bor i denne gade, holdt opp seg, eller innkjørselen. Vi betaler for at noen kommer og måger med traktor. Måginger består egentlig bare av måger ut forbi døra og ned trappet og trappeavsatsen og litt der bilen står eventuelt og sånn, så det er nok enklest gjort med en liten spare eller noe sånt. Ja. Fortsatt mest regn på Flekkerøy, men ser ut som det begynner å bli litt snø og i Tveita mot av familien til svogeren min nærmest innesnødd nå. Men vi ja, er jo mer, nesten ja. Det her også. Altså, du måkte litt grann i går, liksom på terrassen ved døra der og litt utenfor der og sånn, men hvis ikke du hadde gjort det, så det hadde jo vært umulig, nesten umulig å få opp døra, hvis du ikke hadde måkt litt grann i går. Nei, det er helt... nå er klokka 00. Godt nyttår! Godt nyttår, folkens! Jeg burde sagt det var et halvt minutt igjen, for det er halvt minutt delay her, sånn at jeg får deg den litt for sent. Ja, det er sant. Altså, jeg kan ikke kvala på det å time det med å si det tidlig, og så kom det litt for tidlig. Bommet med 15 sekunder, eller noe. Skål. Ja, skål. Jeg har tomt glass, men... Det klinger ekstra fint. Skål. Ja, nei, men det...
det blir jo, det jo delay her uansett. Sånn blir det jo når man driver livestream, og det jo helt, det jo, det jo, sånn det bare. Men, ja, nå smeller det utenfor. Ja. Det ikke spesielt mye høyere, det bare litt mer større frekvens. Jeg tror ikke det så nærme. Nei, det liksom et par naboer her bak. Men det, men det var jo noen naboer bak her som smalt sikkert 5-6 sånne klyser, holdt jeg på å si. Altså 5-6 ganger med sånne flere på rad. Klokka 9 her eller et eller annet. Nei, klokka 8 bak her. Og jeg bare kjente bare sånn, hva er det? Altså, men da er det sånn, hva er det du driver med da, liksom? Du sender opp alt sammen klokka 8, liksom? Er du misforstått, eller? Nei, men godt nyttår, da er vi faktisk i 2024. Vi er det. Det er det minste et partall, det skudder jeg vi gjør. Ah, ja. Så det er jo stort. Er det det? Det vet jeg bare for dag skal ha et show den 29. februar, så derfor vet jeg at... Ja, nei, hva tenker du? 2024, blir det bedre enn 2023? Ja. Ja. Men mindre noen blir alvorlig syke eller et eller annet, så kan det vanskelig bli så mye dårligere. Dette har vært et veldig lite interessant år, må jeg si. Mm. Ja, jeg føler liksom at det, jeg føler liksom at det kan gå litt veldig liksom begge veier. For min del jeg tenker liksom at nå er det liksom det med at jeg har da flyttet vi har kvittet oss med alt Oslo bolig og jeg har flyttet tilbake hit og i tillegg så er det dette med de medisinene at nå er liksom snart ferdig med medisiner som jo blir en slags ny start på ting som også kan være en utfordrende ting så jeg liksom, så nå begynner jeg liksom på et nytt år i Vennesla og uten medisiner. Det kan bli spennende. Jeg vet jo at nyttår er jo selvfølgelig bare en helt arbitrær dato. Det er jo ikke som at... Det er bare... Men rent psykologisk så merker jeg alltid at jeg får litt sånn giv når man passerer nyttår. Fordi da føles det, det er jo litt med den visuelle kalenderen. Du er i hovedet sånn, men i min kalender så er det jo en sirkel. Han er ikke rund, han er litt sånn rar former. Ja. Men det er en slags topp på nyttår, og så begynner det å gå ned mot sommeren. Så da ser du, da er det liksom på nedoverbakke i mitt hoved. Ja. Så den går liksom mot lysere tid og sånn. Ja. Hm. Og så er jeg lei av jul. Det er det fine med jul, at jeg blir alltid lei. For det er sånn, det er en drøy uke som du bare er basically passiv. Så jeg blir litt sånn, Så jeg gleder meg litt til å liksom komme i gang igjen på tirsdag. Vi har fått sms fra ordføreren i Vennesla. Godt nyttår. Godt nyttår, ordføreren. Ja. Men det var jo hyggelig. Og så har vi fått superchats fra Kinky Oi. Koala, 50 kroner. Yay, så godt hyggelig. Godt nyttår. Takk. Og Odi, som gir 59 kroner, han høyner. Er det noen som høyner? Jeg hørte 60. Så hyggelig. Det er veldig, det er veldig hyggelig. Da er vi jo til... mer på brød i morgen. Ikke i morgen, for i morgen er butikken stengt, men da får vi klare oss med det vi har. Over i morgen. Håper ikke vi går tom for cola. Nei, det tror jeg ikke vi gjør. Vi har litt cola. Ja, det var hyggelig med et par superchats. Det er lenge siden jeg har fått. Jeg hadde helt glemt at det finnes. Det var koselig. Ja, jeg tror at 2024 har potensial. Jeg sa lyst på 2024, for det 2023 var ganske kjipt. Og så har jeg jo det prosjektet med foto, og så har jeg gjenoppstartet bloggen, og liksom planer å blogge litt, og det er alltid like øyne når folk liksom responderer på bloggpostene mine. Så hvis jeg får ut en ny bok i 2024, som kanskje kan føre til noen flere fotooppdrag eller noe sånt, vi får se. Hvis det blir en opplevelse å reise med Dag, og henge med den gjengen i et par måneder. Jeg er veldig glad på dine vegne. Jeg gleder meg veldig på dine vegne. Odi spør om nyttårsforsett, jeg husker ikke om jeg svarte på det tidligere, men... Jo, det gjør vi. Mitt er jo primært å bare være mer produktiv, skrive flere bloggposter, prøve å bli flinkere til å ta bilder. Ja. Gjennomførte fotoprosjektet mitt. Jeg føler mitt
nyttårsforsett er liksom det samme hvert år. Det er liksom bare prøve å bli bedre enn I fjor. Ja. Mine nyttårsforsett derimot ikke å bli sunnere eller slankere eller noe sånt. Mm. Fordi den siste måneden så føler jeg at jeg har hatt det bedre igjen mentalt, fordi jeg har gitt litt faen. Fordi med en gang jeg begynner å tenke på vekt og at jeg må motionere mer og sånn, som gode ting, og som for min fysiske helse definitivt hadde vært positivt, så blir jeg alltid mindre tilfreds med livet mitt. Jeg går bare og stresser med det hele tiden, og går rundt med kronisk dårlig samvittighet, og synes det helt jævlig. Mm. Men jeg klarer å bikke over det, og tenker sånn litt sånn, nei faen, jeg vil bare trives, så det bedre, mentalt. Ja. Så det liksom sånn. 18,17 kroner I timelønn per pers, hvis jeg ikke regner med Kyla. Kyla får ikke noe. Hun har ikke gjort noen innsats apropos, I kveld. Apropos, nå skal jeg sjekke. Minus det YouTube trekker fra da, de trekker vel sikkert et eller annet, vet ikke hva det. Hun helt rolig nå, eller selv hun? Jeg må beholde humøret, sier Lille Harriet. Det mitt eneste nyttårsforsett. Å, der kommer Kyla. Nå det ganske stille, vel? Hva det bra med deg? Litt nervøs. Ja, nå du YouTube-kjendis. Hvordan håndterer du vape uten smak, sier Odi? Ja, det blir jo interessant å se I 2024. Fordelen jo at det går an å kjøpe nikotin på et eller annet tidspunkt, så slipper jeg importere fra Sverige. Ulempen at jeg mister den smaken jeg vapet I mange år. Jeg har et ganske godt lager, så vil vare meg noen måneder uansett. Men det får så. Må bare tilpasse seg. Jeg har ikke lyst til å la regjeringen vinne ved at jeg slutter å vape. Det vil være et nederlag. Åh, det gjør så mye rart. Blir det flere menn som treffer 2024? Nei. Du ikke medlem lenger. Jeg har ikke betalt medlemsavgift. Jeg vet ikke om jeg velkommen hvis ikke jeg betaler medlemsavgift, men... Men jeg jo ikke så flink til å være sosial på sånne ting, så det blir egentlig bare mer en byrde enn en glede, for min del. Godt nyttår igjen til alle dere som ikke har fått med dere det. Vi 8 minutter inn I det nye året. Jeg glemte å følge med på om de la til et skuddsekund eller et eller annet sånt. Ja. Men apropos vape smakting, men du har jo hatt så mye forskjellige smaker og alt mulig, men jeg mener du har hatt et par med sånn tobakksmak som du har likt ganske godt. Ja, det finnes sikkert noen, men ofte så det bare tobakk med en eller annen form for mint I, og det det ikke lov heller å tilsette lenger. Ja, men altså, de har lov til å selge... vanlige sigaretter, liksom med mint smak, men Nei, ikke... Nei, jeg tror det blir forbudt. Åh, ok. Jeg litt usikker på hva det med snus. Blir det jo forbudt med, for den snusen jeg kjenner, Nick & Johnny's Crushed Ice, den jo litt sånn mint, cool, cooling. Ja. Så jeg lurer på om det jo blir forbudt. Må sjekke. Ja, vel, ja. Da blir det crazy, Heimann. Eller kanskje ikke innføre det. De skal bare innføre at de må forbi små pakker med snus og sånn. Men det jo litt sært da, hvis det lov å kjøpe snus og sigaretter med mint smak, men det ikke lov til å kjøpe vape juice med mint smak. Makes no sense.
Nei, det... Mentol og klikksigaretter blir forbudt i Norge neste år. Se for mentolsigaretter forsvinner. Ja. Ja. Fikk en superchat til Kaila. Ja. Å, Kaila, du fikk 20 kroner. Kaila, du fikk en superchat. Det holder til en liten pakke med goodies. Du fikk en superchat, lille bubs. Hun skjønte ikke hva superchat var, den dumme hånden. Oi. Det er ganske nærme. Nei, jeg vet ikke hva det er med mynt og sånn på snus som det blir forbudt, men det gjør kanskje ikke det. Det er kanskje bare e-sigaretter med smak som blir forbudt. Hvilken dato skulle vape uten smak bli ulovlig? Hadde vedtatt? Så vidt jeg vet, så er det ikke satt noen endelig dato ennå. Og dette her er det jo snakket om, det med å tillade nikotin, det er det jo snakket om i hvert fall 6-7 år, så skal det liksom komme neste år, og så er det aldri kommet. Så kan du håpe at det går å dreie veldig lenge denne gangen. Jeg hadde allerede vedtatt at alt annet enn tobakksmak skal forbys til vaping. Ja, det er vedtatt. Men jeg tror ikke de har satt en dato enda. Enten at det skal skje i 2024. Selv er det ikke noe særlig noe. Nei, hun var bare litt apatisk. Nå ble det jo ganske stille ut. Det kom sikkert noen få etterdønninger, men så... Synd for alle oss som vaper uten nikotin og aldri likte tobakksmak. Nesten like mange seere enda, så det er ikke så mange som er dumpak. Hæ? Seriøst? Eneste som ser på er jo folk som uansett ikke gidder å feire nyttårsaften. Så det. Men nå kan de sitte og kose seg med å se på Kyle. Kanskje ble beroliget av serveren som driver knatter der inne siden hun hadde en server på sitt gamle serverrom. Skjelver litt, sånn innimellom. Skjelver litt. Mm. En traumatisk kveld for henne, dette her. Håper det ikke setter varer i spor. Nei, det gikk jo over etter i fjor, holdt jeg på å si. Ja, det er kanskje lurt å kjøpe inn enorme mengder smak nå, mens du har muligheten, eller det er kanskje utsolgt de fleste steder. Jeg vet ikke, jeg har ikke sjekket, men det er ikke så lenge siden jeg kjøpte inn ganske mange av den smaken som jeg liker, som nok varer meg i frem til sommeren, kanskje lenger. Men så er det liksom sånn, ja, du kan alltid kjøpe inn tonnevis av det, men det er hva er poenget. Det blir litt sånn, det blir jo bare utsett, det er uunngåelig. På et eller annet tidspunkt så må han jo bare switche uansett, så det... Jeg kjøpte inn all den smaken før de vedtok den loven, så det var ikke på grunn av det jeg gjorde. Jeg bare kjøpte inn en haug, for da slipper jeg å bestille så ofte, liksom. Er det ikke mulig å gi hunder beroligende? Jo. Hun er jo beroligende for Tone. Det er Tone sin beroligende pille. Jo da, det finnes beroligende hvis dyr blir veldig redde og rolige, så... Det, men det er jo sånn. Så, alle medisiner har jo bieffekter, og jeg har ikke prøvd å gi noen medisiner før. Så, jeg vet ikke hvordan hun hadde tatt det. Men det kan hende vi prøver en dag hvis det blir verre, så må vi kanskje tenke på det. Jeg håper du får det bedre i Vennesla i år, Tone. Takk, Caroline.
deilig å bo sammen med Gunnar og Kaila igjen. Gunnar. Kaila har jo bodd sammen hele tiden. Ja. Nå fikk jeg Kaila tilbake, jo. Mm. Blir det en tilvenning for deg? Ja, dere her. Ja. Nei, jeg venter meg jo ikke egentlig av det. Og ikke så lenge. Nei. Blir du vant for deg å ha Kaila igjen i huset? Nei. Jeg har ikke merket så mye til det. Det som din store tilvenningen, det er jo å ikke ha den der connectionen til Oslo, som egentlig er at vi kan selvfølgelig reise til Oslo når vi vil på en måte, men vi må plutselig ha hotell, og det blir liksom mer styr. Mm. Ja. Nei. Maria, Maria! Supersticker! Får jeg opp den her? Jeg får ikke opp den. Nei. Åh. Dere som er i chatten ser han, men vi ser han ikke. Det står bare pair character flying in the air with a red cape and a smile on his face. Tusen takk, Maria, Maria. Nei, vi har jo snart en stendig timelønn for å sitte der i 3 timer. Den var nok til Kaila, den, tenker jeg. Ja. Kaila er så modig. Mm-mm. Godt nyttår, Katrine. Ole Petter, noen tanker om Substack og nazi-greiene? Nevnte det på Blue Sky i dag, tror jeg, i en eller annen tweet. Da man diskuterte litt dette med bloggen. Jeg har ikke noen sterke tanker om det, men litt fordi jeg fikk ikke så mye valgmuligheter. Som jeg har sagt, når jeg flyttet bloggen, jeg har jo kjørt bloggen på WordPress, min egen server og alt mulig sånn, i, ja, siden starten, basically. Så i 15, nesten 20 år. Og så er det ganske dyrt, for jeg må betale for serverleie og plugins og lisenser diverse, og så det, synes jeg WordPress er litt for... Det er ikke vanskelig, jeg kan jo dette, jeg har jo gjort det hele mitt liv, alt å si. Det er ikke at det er teknisk utfordrende, men det er bare irriterende at det er så mye du må vedlikeholde. Oppdateringer hele tiden, og så er det så mange muligheter at du får liksom... Ja, jeg savner bare, det er litt som når jeg gikk fra Windows/Linux til Mac. Det var liksom bare deilig å få noe som fungerer, som bare er litt enklere og minimalistisk. Og så var det kun Substack som håndterte og importerte 1900 bloggposter fra et WordPress-arkiv, og det var jo ganske avgjørende for meg at jeg kunne flytte til en plattform som kunne importere de gamle bloggposterne. Men jeg hadde ikke egentlig lyst til å bruke Substack, jeg hadde mest lyst til å bruke Ghost eller Beehive. Og Ghost egentlig hadde mest lyst til å bruke. Jeg føler det er de 3 som er de mest aktuelle kandidatene. Men det var bare Substack som taklet det på en imponerende måte, og Substack er jo veldig bra rent teknisk, synes jeg. Så jeg er jo fornøyd, men problemet er jo det at nå som jeg har begynt å få noen betalende abonnenter, så er det veldig vanskelig å bytte, for at da blir vel alle abonnementene kanselert, og så må du be folk om å abonnere på nytt, og da havner jeg jo fort i samme dilemma som jeg gjorde med Patreon, der jeg bare alle flyttet til kritisketenker.no, og så mister jeg halvparten, og så kommer de ikke tilbake igjen. Så det er risikofylt å kødde med abonnenter du allerede har. Så derfor er jeg nok i utgangspunktet litt støkk til Substack akkurat nå, en periode fremover. Så får jeg bare bide i meg at, jeg mener, jeg bruker Twitter, og det ligger nazi der, alt det på seg, så det... Men ja, så det er min, det er bare praktiske årsaker, så jeg har ikke så mye valg. Og det sjokkerer meg at ikke så store plattformer som Ghost og Beehive og sånn, at ikke de har en fucking fungerende WordPress-import. Det er så rart for meg, for de må jo tape så ekstremt mye brukere på det. Det er jo en så essensiell ting å ha, å kunne bare flytte i for WordPress over den sånn. Så det sjokkerer meg litt. Så får vi se da, i fremtiden, hvis Ghost eller en eller annen sånn får til en fungerende import fra Substack. For det fungerer heller ikke. Jeg prøvde å importere... og dumpet alt fra Substack etter jeg hadde importert det fra WordPress. Men det ble jo for stort. Ghost taklet ikke så mange poster. Jeg skjønner ikke det, jeg mener 1900 poster er jo ikke så jævlig mange. Det kan ikke være så uvanlig at noen har liksom 1900 artikler de har skrevet. Men det blir for stort, de taklet det ikke.
Så det ganske sjokkerende at en så fundamental ting for å få kunder som må ha en skikkelig importfunksjon som støtter de mest kjente plattformene er ganske sjokkerende for meg. Og det jo ikke vanskelig å gjøre. Jeg driver jo en nettavis selv, altså firmaet mitt leverer jo nettavisløsning til masse lokalaviser rundt om i landet. Og jeg har jo importert arkiv på over 100.000 artikler ifra WordPress og ifra, jeg skal ikke navne på dem, men jeg har fått en lass med forskjellige publiseringsplattformer. Det tar en dag kanskje for en person å skrive et skript som kan importere sånne ting. Så hvordan en sånn team, sånne firma som er verdt millioner dollar og er mange ansatte ikke klarer å skrive en fuckings importskript, er bare alltid like overraskende for meg at ikke de prioriterer det. Men sånn er det. Så foreløpig inntil de får fingeren ut og fikser ting, så er jeg dessverre litt motvillig på Substack. Anarkist skriver kjekt at dere fortsatt er her. Vi har akkurat vært ute og sett på fyrverkeriet. Godt nyttår til Ulrik. Er det mulig å gjøre forskjell på Asker-dialekt og Oslo-dialekt? Nei. Vet du hvor effektiv covid-19-vaksinen er mot smitte per dags dato? Har du planer om å ta en boosterdose? Jeg tok nylig en boosterdose, min fjerde. Altså min andre boosterdose da, men min fjerde vaksinedose. Mm. Tilbake i oktober var det, eller november. Så den er innenbords. Men jeg har ikke helt oppdatert meg på hvor effektiv den er mot smitte. Hva tror du om utviklingen for norske lokalaviser? De sliter vel litt med inntektene. Nei, jeg tror jo at dette har jeg sagt mange ganger og skrevet mange ganger, og jeg er jo, må alltid presisere at jeg er jo på en måte litt innabil fordi jeg leverer en nettaviserløsning til uavhengige lokalaviser. Så det er jo i min egen interesse at vi har uavhengige lokalaviser som potensielle kunder. Og da vi for noen få år siden så var jo vi den største leverandøren imponerende nok av nettavisløsning til uavhengige norske lokalaviser. Vi hadde jo over halvparten av markedet. Som er litt gøy, for det er jo en løsning jeg basically lager selv. Konkurranse mot mange andre firma. Men de siste 2-3 årene, spesielt de 2 siste, så har jo de store konsernene Polaris, A-Media, Schibsted kjøpt opp over 70% av lokalavismarkedet. Så nå eies jo mer enn 70% av lokalavismarkedet eies jo nå av 3 store konsern, som da tvinger de over på sin plattform, sånn at de blir sjående like ut som alle andre aviser, og så er det masse sampublisering, sånn at de mister sitt hyper lokale preg, og alle blir dårligere. Og det er unisont, for alle jeg har hørt som har en lokalavis som har blitt kjøpt opp, så sier de at den har blitt så dårlig nå etter at det ble kjøpt opp av A-Media eller whatever, for det. De tror det skal bli bedre, for de får mer ressurser, de får en bedre en publiseringsplattform, så er mange flere muligheter, for den er beregnet på de store aviserne, men mye vanskeligere å bruke, og ekstremt overkill sannsynligvis for de fleste. Men så er det så mye fokus på sampublisering, at når de skriver ting, så er det ofte med mer fokus på at det også skal kunne brukes på tvers av andre aviser som er under samme konsernet. Og det gjør jo at de blir som regel mye mindre lokale. De får mye mer stoff som ikke lenger er lokalt, og så videre. Ofte så fører det jo med seg oppsigelser og innstramminger, sånn at de får færre journalister til å dekke lokalt stoff, og så videre. Så for meg er det veldig rart at ikke myndighetene snart setter ned foten og sier at det er et demokratisk problem at vi mister lokal nyheter, dekning av lokalaviser, eller lokalpolitikk og sånn, så tett som våre tidligere, og som er viktig. Og dette er et problem, og dette har jeg snakket mange ganger om, det vet jeg, men det er jo, vi har sett det samme i USA, det var det samme som skjedde i USA på 90-tallet og videre 2000-tallet. Lokalaviser forsvant, alt ble kjøpt opp av noen få konsern, mediekonsern, og så ender da alt av debatter opp med å bli mer polariserte, for du får ikke lenger de lokale spørsmålene. Men til og med lokalavisene ender opp med å skrive om en eller annen presidentkandidat og debatter mellom liksom ledere på nasjonalt nivå og blir mer og mer polariserte og spisser i uttalsene sine. Sånn at du mister den der viktige lokaldemokratiet. Og det vil nok skje i Norge også. Så det er ikke så mange som tenker på det kanskje, men det med at du
konsernene spiser opp lokalaviser betyr jo at vi mister en del av det demokratiet vi har hatt. En fjerde statsmakt på liksom lokalnivå, som er farlig, og vi har sett det veldig uheldig i andre land. Så jeg vet ikke, jeg tror det er veldig skummelt det som skjer, og jeg synes det er rart at ikke det er noe sånn politisk innspill for å sette ned foten og si at nei, det er ikke greit at konsernene kjøper opp lokalaviser. På den andre siden så er det jo en bieffekt av det, er jo at vi ser at det er flere små lokalaviser som starter opp, fordi at når den vanlige, tradisjonelle lokalavisen som har eksistert i 100 år, plutselig er blitt en del av varmedia, så blir det såpass mye dårligere at det er noen ofte som sier at jeg vil starte en lokalavis som virkelig er en lokalavis. Mm. Vi har jo sett en del nye oppstartinger, men det er ofte sånne ganske små, der det kanskje bare er en person som vil drive et eller annet. Det er veldig sånn, ja, det blir vanskelig å konkurrere, for de er ganske små. Så det er jo prisverdig at du får det, men det blir jo fortsatt ikke nødvendigvis noen reell erstatning for at den gamle lokalavisen med kanskje 15 ansatte med lang tradisjon og sånn forsvinner. Så det er både og. Jeg tror det er uheldig, og jeg tror det gjør det jo vanskeligere for resten av lokalavisene å eksistere. Når du plutselig, for det er mange plasser, så finnes det kanskje 2 eller 3 lokalaviser som er dekket sånn noenlunde samme område, og så blir en av de kjøpt opp av varmedia, som da enten kjøper opp de andre for å eliminere de. Det har vi sett flere plasser, at det plutselig blir redusert, fordi at de vil ikke konkurrere mot seg selv, så de kjøper opp, og så bare ender de opp med at du har bare en avis, der det tidligere var 3. Og så blir det vanskeligere da å tjene penger, fordi at de store avisene med den samkjøringen de har, gjør jo ofte at hvis du er abonnent på en avis, så får du jo tilgang til 70 andre aviser rundt om i landet, så det kan være mer attraktivt tilbud for abonnentene og sånn. Så det er jo uheldig på alle nivåer. Så man må nok regne med at om 10 år så har en vel knapt lokalaviser lenger. En har vel primært bare noen få aktører som sitter og lager lokalt innhold, som er sånn semi-lokalt, på en plattform som egentlig er nasjonal. Det var min TED-talk. Kinky sier jeg mistenker at Substack er veldig praktisk for bloggere, men det er et eller annet jeg virkelig ikke liker med brukeropplevelsen som leser der. Jeg er heller ikke super fornøyd med det, litt fordi, og det snakket jeg litt om i podcasten min, men det er jo det at du har den litt forvirrende tingen som publisent eller som blogger, er at du har både en brukerkonto der du er liksom en Substack-bruker, men også en brukerkonto der du er en som blogger. Sånn at når du logger inn i appen for eksempel, jeg hadde forventet at appen var beregnet på meg som blogger, så jeg kom inn liksom og kunne gjøre ting, men jeg kan ikke gjøre noen ting i appen, der kan jeg bare lese andres artikler. Og når jeg logger inn, så ja, det er liksom et idiotisk system. Og så er jeg ikke så glad i det der at du møter en sånn paywall med en gang du kommer inn. Og så må du eventuelt klikke nei takk, liksom jeg vil inn og se bloggen. Men det gjør du egentlig bare første gang. Hvis du første besøk bloggen en gang, og så enten registrert deg som bruker eller klikker nei takk, så tror jeg neste gang så kommer du inn på bloggen. Det er ikke skjønt. Men jeg får ikke helt oppleve den brukeropplevelsen selv, siden jeg ikke... Så jeg er heller ikke super fornøyd med det. Men det er når en må velge noen kameler for å finne en løsning som... Det var den eneste løsningen som kunne tøve bloggen min for seg, sånn, så jeg hadde ikke så mye valg. Step sier Asker-dialekt versus Oslo-dialekt. Det skulle jeg mene. Det er til og med forskjell på Oslo-dialekt og Oslo-dialekt. Øst versus vest. Nei, det er ikke dialekt. Det er sosiolekt, eller i det beste fall noe som er en trendgreie i forhold til hvilket miljø du henger i, eller hvor gammel du er. Det er ikke dialekt. Oslo og Asker snakker samme dialekt. Du kan ikke i prinsippet høre forskjell på om en person kommer fra Oslo eller Asker. Men for eksempel her i Vennesla så kan du høre forskjell på dialekten i Vennesla og dialekten i Kristiansand. Det er fordi det faktisk er forskjell i hvordan de prater, uansett hvilket miljø i Vennesla, eller hvor gammel du er i Vennesla, så er det forskjeller i dialekten, men det er ikke sånn i Oslo, Asker.
samme dialekt. Jeg har ikke forskjell på noen dialekter som er øst for Arendal. Nei, altså jeg er fra Asker, jeg har vokst opp i Asker og har bodd i Oslo i store deler av mitt voksne liv, så jeg vil påstå at jeg har erfaring nok til å kunne si at nei, det er samme dialekt. Men ja, selvfølgelig, det vil alltid være grupper og miljøer innenfor hvert tettsted som bruker uttrykk eller ord annerledes, eller som du sier, Oslo Vest og Oslo Øst. Ja, det er sikkert miljøer der å finne folk som snakker sånn eller sånn, men det er jo ikke forskjellige dialekter. Det er jo ikke sånn at det blir feil. Erik sier spørsmål fra Klassekampens nyttårsjettelek 2024. Gjør aha comeback med hologramkonsert. Jeg skjønner ikke helt det, for det er jo ikke noe comeback ifra, for de er jo turnerende i As We Speak. Så det er jo ikke noe comeback å komme back med. Skal du åpne døra der litt? Vi hører om det kommer noen flest, men jeg har ikke hørt noe på en liten stund. Altså, vil det virke... Jeg føler ikke at aha er... Jeg føler ikke aha er typen til å komme med noe sånt. Vi må se om vi tør å gå ut nå. Den står åpen. Ikke i 2024 i hvert fall, kanskje i 2034. Så gjør de et eller annet sånn. Når de virkelig er kastet inn håndklær. Godt nyttår, Cecilie! Ja, godt nyttår, Cecilie! Håper vi kommer oss en tur til Bergen og besøker deg. I 2024. Det er viktig at alt er i 2024 nå. Nå er vi en halvtime ut i det nye året. Jeg synes ikke det var så kult foreløpig. Hvorfor nå? Starter hele året med livestream, er ikke det ganske spesielt da? Det er ikke alle som gjør det. Ikke bare det eneste fotooppdraget i 2024. Det lover ikke bra. Ja vel, dere fikk dere noe kult i jul i år? Jeg har lyst til å avslutte igjen nå. Ja. Jeg tror vi runder av. Nå er det aller meste av bråket er over. Nå er det en stund siden jeg har hørt noe smell. Nå kommer alle folkene tilbake igjen når vi plutselig ser. Jeg håper at vi kanskje kan få noe ut av kvelden før vi går og legger oss. Og uten at Kyla fortsatt er livredd. Eller at hun kanskje klarer å roe seg litt ned nå. Kyla må få noen clementiner, da blir jeg kanskje, sikker. Ja. Kanskje hvis vi beveger oss ut av dette rommet nå, så tør hun å være med oss, og kanskje roer seg ned litt. Men abonner på YouTube-kanalen, min og Tones, fordi 2024 kommer jo forhåpentligvis til å bringe med seg noen flere livestreams og ærlig talt og sånn, siden vi nå er her. Og de fleste av dere som ser på nå, dere ser sikkert på via Gunnar sin YouTube-kanal, og derfor så skal jeg si, gå inn på min, abonner på min også. Det heter Tone Sabro. Kanalen også. Og jeg kommer nok garantert til å legge ut noen nye videoer, eller ha noen livestreams, eller noe sånt på min kanal også. Så... Hun lager jo faktisk videoer i motsetning til meg, så det, hun er jo faktisk noe å følge med på. Så jeg setter veldig stor pris på hvis folk gidder å gå inn og abonnere. Sjekk ut bloggen min på kjomli.com. Bli gjerne abonnent der. Hvis ikke du vil det, så kan du abonnere på Patreonen min. Patreon.com/kjomli, og da får du automatisk abonnement på bloggen inkludert. Ja. Så det er en lur måte å gjøre det på, for da får du både bloggen og foredragsvideoene mine og diverse podcast og sånn. Men ellers så man bare ønsker dere et veldig godt år. Håper dere får det fint i 2024. Så. Takk for at dere var med oss på en nyttårsstream. Ja, takk for at dere var her. Og vi fortsetter jo med podcaster begge to. Så det dukker jo opp, så dere må abonnere på Nerve og Tomprat og sånn, så skal vi jo levere. Ja, nå er Nerve snart tilbake. Jeg må få satt opp en mikrofon og litt sånn der oppe nå på min helt nye iMac, som teknisk sett er Gunnar sitt firma sin, men som jeg bruker. Så nå, som jeg ikke bruker. Men som så abonner på Nerve, så kommer snart tilbake. Snart tilbake. Ja. Ja. That's all, folks. Det var vel alt. Da har vi sittet her noen timer, det får holde. Okay. Godt nyttår. Godt nyttår og god natt. Ha det.